Ja, hallo alle sammen. Da har klokka mi passert 12. Da er det vel på tide å starte et nytt kurs. For dere som var med I går, så ønsker jeg dere hjertelig velkommen tilbake. Og for dere som nye, så kan jeg ønske dere velkommen til, ja, til kurs da. Kurset har vi valgt å kalle tilbudsarbeid I anbudskonkurranser, og her tar vi for oss en hel del temaer, aktuelle temaer, som viktig for deg når du skal besvare anbudskonkurranser. For dere som var her I går, så blir jo dette en repetisjon. For dere nye, så kan jeg presentere meg selv. Mitt navn Torstein Olsen. Jeg jobber som rådgiver og kursansvarlig I meg selv. Jeg har vel litt sånn potetrolle, for jeg også litt involvert I en del andre ting. Jeg har min bakgrunn fra offentlig anskaffelse fra kommunal sektor, først og fremst fra 2005 til 2016, hvor jeg gjennomførte ca. 200 anskaffelser med stort og smått. Alt fra ja, snøbrøyting, konsulentoppdrag, dataløsninger, kommunikasjonsløsninger, ja, septikrenovasjon, egentlig veldig mye forskjellig. Så jeg har vært borte I mange typer konkurranser fra innenfor mange forskjellige bransjer. Litt praktisk info. Vi holder på I dag fra til klokken 15.00, og så tar vi en pause sånn cirka hvert 50. Minutt, en 10 minutter pause. Kommer litt an på hvor vi en I presentasjonen, hvis det passer seg sånn at vi på vei over et nytt tema for eksempel, så kanskje vi fremskynder litt grann. Hvis vi I ferd med å avslutte tema, så kanskje vi strekker litt grann på disse 50 minutter, men vi skal I hvert fall prøve å ta pause sånn rundt 50. Minutt. Og så har det en sånn Q&A-boks, en spørsmål-svar-boks, hvor dere kan legge inn, eller spørsmålsboks, hvor dere kan legge inn spørsmål. Og så skal jeg forsøke å svare på så mye som mulig underveis. Så dere skal ikke være redd for å stille spørsmål. Agendaen for dagen I dag. Vi skal se litt grundigere på offentlig anskaffelsesregelverk. For dere som var med I går, så scratchet vi litt I lakken, holdt jeg på å si, på dette med kvalifikasjonskrav og den slags. Og så skal vi gå grunner inn på hvordan du skal besvare og dokumentere ulike krav. Tema som står midt på skjermen, altså hvordan skrive et vinnertilbud, hadde jeg hatt fasiten på det, så hadde jeg ikke sittet her og holdt kurs, da hadde jeg solgt konsulenttjenester. Så jeg har selvfølgelig ikke noe fasit, men vi har da I hvert fall samlet opp en god del tips som kan være verdt å ta med seg underveis. Vi skal se på dette med begrunnelsesplikt ved tildeling. Når oppdragsgiveren har evaluert tilbudene ferdig og har sendt og bestemt seg for hvilken leverandør de skal benytte, så skal de sende ut en tilleggsbeslutning til leverandørene, så skal vi se litt på hva den skal inneholde. Og så vet jeg at det et tema som som veldig mange nysgjerrig på, både nysgjerrig og usikker på, det dette med innsynsrett og sledding av tilbud. Ofte så det jo slik at oppdragsgiveren ber leverandørene om å sledde tilbudet fordi at de har fått innsyn, så spørsmålet da, ok, hvem har bedt om innsyn? Kan vi også be om innsyn? Og hvor mye må vi eventuelt sladde av tilbudet vårt? Hvor mye kan vi sladde? Det skal vi se på helt på slutten. Og så har noen sånne rene tekniske tips også, med tanke på hvordan du rent praktisk sladder et tilbud. Vi begynner med en liten oversikt over de hovedforskjellene mellom et private markedet og det offentlige markedet. I private innkjøp, så når vi snakker om private innkjøp, så snakker jeg ikke om privatpersoner, men jeg snakker om B2B, altså business to business. Du selger dine varer og tjenester til andre bedrifter. Og I det offentlige markedet så det jo svært liten regulering. Det egentlig I praksis ikke regulert I det hele tatt. Innkjøperne, de som sitter på andre siden av bordet, de kan gjøre innkjøpene på den måten de ønsker. Kanskje med unntak av byggebransjen, hvor du har noen sånne anbudsregler I henhold til disse NS-kontraktene. Men utover det, så det ingen lovregulert regulering av innkjøp I privatsektor.
Og det betyr at skal du få noe business, så må du enten motta en forespørsel fra en potensiell kunde. Og det, hvorvidt du får en forespørsel, det avhenger av om du har personlige relasjoner, om vedkommende som sitter på andre siden av bordet kjenner til firmaet ditt eller løsningen din fra før, kanskje en reklame, annonser, direkte markedsføring eller hva det måtte være, så du altså avhengig av å motta en forespørsel for å kunne gi et tilbud. Det ingen spesifikke krav til kommunikasjon eller krav til likebehandling i det private markedet. En leverandør, en potensiell kunde kan strengt tatt gjøre som han vil med hensyn til de tilbudene og de leverandørene som deltar i konkurransen. Og det også heller ingen regulering med hensyn til om du skal ha forhandlinger eller ikke. Og et annet spørsmål, hvordan blir tilbudene egentlig vurdert? De tilbudene du sender inn til denne potensielle kunden, skal du sitte og vurdere og sammenligne tilbudene fra forskjellige leverandører? Og hvordan har vedkommende tenkt å evaluere tilbudene? Det bare pris, eller det pris og funksjonalitet, eller pris og kvalitet, eller hvordan blir dette håndtert? Og du har heller ingen formell klagemulighet, egentlig. I praksis så må du ta valget til kunden til etterretning og tenke at ok, da tappte vi denne gangen. I det offentlige markedet så ting helt annerledes. Der anskaffelsene strengt regulert gjennom lover, regelverk og forskrifter. Du har også et helt regime rundt dette med klagebehandling, for eksempel. Konkurranser over en gitt terskelverdi. Vi skal ta en rask repetisjon av terskelverdien etterpå, men ellers så gikk vi jo gjennom dette ganske grundig i går. Men der det jo slik at tommelfingerregelen er at konkurranser over 1,3 millioner kroner, de skal kunngjøres på Doffin, altså databasen for offentlig innkjøp. Og det betyr i praksis at alle såkalt i hermeteken, for å si det sånn da, for at mange føler jo ikke nødvendigvis at alle kan delta i konkurranser, fordi at det ofte settes spesifikke krav, så man føler at man blir til grunn for ekskludering. Men sånn i prinsippet, så skal altså offentlig innkjøp være tilgjengelig for alle potensielle leverandører. Det også strenge krav til kommunikasjon, og strenge krav til likebehandling. Dette med likebehandling er et av disse fem grunnprinsippene som gjelder for offentlige anskaffelser. Disse fem grunnprinsippene, det var altså forutberegnelighet, det var likebehandling, det var etterprøvbarhet, det var forholdsmessighet, og så var det var en femte som ikke kommer på akkurat nå, men det var i hvert fall fem grunnprinsipper da, i offentlige anskaffelser. Dette med likebehandling, det er kanskje en av de viktigste. Og så er det dette med forutberegnelighet. Det var grunnprinsipp nummer to, likebehandling og forutberegnelighet. Og i begrepp forutberegnelighet så menes det at leverandørene som deltar i konkurransen, eller som ønsker å delta i konkurransen, de skal på forhånd vite hvordan tilbudet deres blir vurdert. Både med hensyn til de kvalifikasjonskravene som oppdragsgiverne har satt opp, men også i forhold til de evalueringene av minimumskravene som innkjøperne har satt, men også i forhold til evalueringen av tildelingskriteriene. Slik at når du begir deg inn i en konkurranse, i en offentlig konkurranse, så skal du som leverandør kunne vite hvordan konkurransen gjennomføres og hvordan tilbudene og dokumentasjonen blir vurdert. Og så er det jo strenge krav til, igjen, dette går på likebehandling da, at alle får beskjed om valg av leverandør samtidig. Så det betyr at deltar du i en konkurranse, og du ikke har mottatt noen beslutning fra oppdragsgiver, så er oppdragsgiver ikke ferdig med å evaluere enda. Så alle som har levert et tilbud i en konkurranse, skal motta beskjed fra oppdragsgiveren om det er gjort et valg i konkurransen. Og det er uavhengig av om du har blitt for eksempel avvist av forskjellige årsaker. Og så har du også ganske strengt regulert dette med innsynsrett og klagemuligheter. Innsynsretten, den kommer jeg også grundig tilbake til på slutten av dagen.
Det samme gjelder for så vidt klagemuligheter. Du har det et helt konkret regime med hensyn til i hvilken grad du har muligheten til å klage på oppdragsgiverens enten oppdragsgiverens valg eller oppdragsgiverens opptreden i konkurransen. Så det altså to ganske forskjellige verdener å bevege seg i, det private markedet og det offentlige markedet. Det private markedet i liten grad regulert, mens det offentlige markedet derimot veldig strengt regulert. Mange synes kanskje også det, mange tilfeller kanskje litt for strengt også da. Mange sitter vel kanskje da med en følelse av at det lite slingringsmonn, det lite rom for skjønn og så videre. Og hvilke hovedutfordringer vil du møte når du begir deg ut i det offentlige markedet? Jo, du vil fort se at relativt like konkurranser fra forskjellige oppdragsgiver har ulike konkurransegrunnlag. Og når vi snakker om konkurransegrunnlag, så må vi på en måte bare definere hva et konkurransegrunnlag er. Det er ikke bare det dokumentet som heter konkurransegrunnlag, eller beskrivelse av prosedyr eller hva det måtte være. Men konkurransegrunnlag er altså alle de dokumentene som følger med konkurransen. Alt, hele anbudsunderlaget for konkurransen. Det er det som kalles konkurransegrunnlag. Og du vil også fort se at to forskjellige oppdragsgiver kan bruke to vidt forskjellige kravspekker, for eksempel. De har forskjellige typer tildelingskriterier. Så selv om du ofte tilbyr relativt like varer eller like tjenester til forskjellige oppdragsgivere, så vil du uansett merke at forskjellige oppdragsgivere, de evaluerer tilbudene forskjellig. Vi har jo også en anbudssituasjon vi i Mercell. Vi leverer jo vår KGV-plattform til offentlige oppdragsgivere. Og der er det slik at DIFI, eller DIGDIR, eller DFØ, som det heter nå, da, de har utarbeidet en mal for kravspekk for å gjøre det enklere for oppdragsgivere å lage kravspekk på kjøp av KGV-løsning. Men til tross for det, og til tross for at kravspekken i stor grad er ofte veldig lik, og vi ofte svarer akkurat det samme, så ser vi ofte at forskjellige oppdragsgiver gir oss forskjellig skår på akkurat det samme svaret. Det kan oppføres litt, kan virke litt merkelig, men det er noen gang sånn det er. Dette med uklare kravspesifikasjoner, ja, det er også et spørsmål. Altså, mange oppdragsgivere sitter jo, man kan ha følelsen at de sitter i sin egen lille boble og tenker ut sine egne ting ut fra sine egne forutsetninger, uten at de har noe særlig godt kjennskap til markedet. Og de formulerer seg kanskje på en måte som gjør det vanskelig for leverandørene å forstå. Så det med uklare kravspesifikasjoner, hva er det oppdragsgiveren egentlig er ute etter, og hvordan skal de faktisk svare på kravene? Det er også mange som synes det er litt vanskelig. Og igjen, hvordan skal tilbudene presenteres? Mange har jo dette avvisningsspøkelse hengende litt over seg, nemlig at kan vi bli avvist for den aller minste ting? Kan vi bli avvist hvis tilbudsbesvarelsen vår er for lang, for eksempel? Og sånne ting. Det er mange som føler seg utrygge på det, og derfor så er det mange som tenker at når det ikke står klart og tydelig i konkurransegrunnlaget hvordan tilbudet skal presenteres, så blir man ofte litt sånn utrygg på det da. Mange opplever at man har lite tid til å utarbeide tilbud. Dette med å skrive anbud og tilbud, det må gjerne komme utenpå alt annet man skal gjøre, med mindre man har en egen person eller eget team da, som sitter og skriver tilbud og anbud. Også dette med lover og regler. Det er først og fremst lov om offentlige anskaffelser og forskrift om offentlige anskaffelser, men så er det ikke bare én forskrift, det er mange forskrifter. Det er flere forskrifter. Det er forskrift om anskaffelser i forsyningssektoren, det er forskrift om anskaffelser i forsvaret, det er egen forskrift for forsvars- og sikkerhetsanskaffelser, egen forskrift for konsesjonskontrakter. Så det er mye lover og regler å forholde seg til. Det stilles også ofte høye krav til leverandørene, høye kvalifikasjonskrav, eller mange føler at kvalifikasjonskravene er av en slik art at man aldri kan nå opp. Hvordan skal man for eksempel forholde seg til at det stilles krav til
minimum tre relevante referanseoppdrag. Når man ikke kan skaffe seg referanseoppdrag, fordi det bestandig stilles såpass høye krav, så er det mange som føler at dette orker jeg ikke, og der er det for mye krav og for mye som skal dokumenteres, og mange føler at man går oppdragsgivers ønsker å stenge ute mindre leverandører, for eksempel. Og så igjen dette med hvordan blir vi evaluert. Er innkjøperen kompetent til å vurdere det som står i tilbudene? Er han som sitter på andre siden av bordet, holdt jeg på å si, har han peiling på hva som skal kjøpes, eller har han med seg et evalueringsteam som evaluerer tilbudene? Finnes det noen såkalte, eller vi kan kalle det skjulte tildelingskriterier? Ofte så er det jo slik at når oppdragsgiver legger ut en konkurranse på Doffin, så har de et eller annet behov, selvsagt. Og det kan, behovet kan enten være en utløpende rammeavtale, eller det kan også være et behov som har oppstått i virksomheten, i kommunen eller i statlig virksomheten. Og hvis det er en større kommune, en statlig virksomhet, så er det gjerne en oppstår behovet, og så går man kanskje til en innkjøpsavdeling for å gjennomføre konkurransen. Og da er det gjerne slik at de som sitter nærmest behovet, de har ikke så rent sjeldent noen ønsker om hva de ønsker, selvsagt, men også sitter kanskje også ofte med en følelse av at man ønsker en spesifikk leverandør. Og det kan jo være vanskelig for en, hvis du er en utfordrer i en sånn situasjon, så kan det være vanskelig å liksom komme forbi den kneika da. Og så er dette med leverandørbytte. Mange, i hvert fall hvis det er snakk om en rammeavtale som kanskje har løpt i nesten fire år, og så skal man ut på en ny konkurranse, skal kontrakten fornyes, så er det jo ofte slik at man blir godt kjent med leverandøren i løpet av de fire årene, man blir kjent med rutinene til leverandøren, man har kanskje innarbeidet interne rutiner i kommunen eller virksomheten, tilpasset denne leverandøren. Så det å bytte leverandør, det kan fort gjøre litt vondt da, for oppdragsgiveren. Så det er også et spørsmål, hvordan skal du som leverandør på en måte overbevise oppdragsgiveren om at den kneika kan bli så liten som mulig. Så det er flere ting som man må tenke litt på når man deltar i offentlige anskaffelser. Det er slett ikke enkelt, og det er mange usikkerhetsmomenter også. Når vi ser på offentlig sektor, ser på innkjøperne der, så er ikke det nødvendigvis en homogen gruppe som marsjerer i takt og gjør ting akkurat likt. Det er slik at det offentlige markedet, offentlige oppdragsgivere, det er bortimot 3000 stykker av de. Og det er masse folk som jobber med offentlige anskaffelser, og de har selvfølgelig ganske vidt forskjellig kompetanse, både innenfor offentlige anskaffelser, men også innenfor det de faktisk skal kjøpe. Og en typisk innkjøper i kommunal sektor, han er en mindre liten til mellomstor kommune. De jobber kanskje alene, eller kanskje de har en kollega som de jobber sammen med på offentlige anskaffelser. Jeg kjenner til kommuner med flere tusen innbyggere som har bare en innkjøpssjef som da må støtte seg på andre folk i organisasjonen for på en måte kunne gjennomføre alle konkurransene i virksomheten. Kanskje i en liten kommune, kanskje det er en økonomisjef som også må kjøre konkurranser nærmest på deltid. Men så har du det andre enden av spektret, hvor du har store oppdragsgiver, slik som staten, Statens Vegvesen, Statsbygg, Forsvaret og slike, som har egne avdelinger, og hvor de har proffe innkjøpere som også ofte er utdannet advokater og jurister. Og begge disse typene innkjøpere, de har jo sine ting å slite med. De sliter jo med ting på kanskje på litt forskjellige nivåer, da, kan du si. Men hvis vi ser på hva som ligger litt i ryggraden på en innkjøper, når han står overfor et valg av leverandør, så er det på en måte noen risikoer. Han sitter på en måte og føler på noen risikoer. For eksempel dette med prisendringer, eller prosjektkostnader. Hvordan skal vi sørge for, hvordan skal vi sikre oss at vi ikke blir utsatt for enorme prisendringer fra leverandøren? Eller hvordan skal vi sikre oss at kostnader i prosjektet ikke kommer ut av kontroll? Og
sånn sett, derfor så vil man da gjerne oppleve at oppdragsgiveren har veldig rigide firkante prisskjemaer som skal fylles ut. Ofte så føler man da at disse prisskjemaene ikke tilpasset det man faktisk skal tilby. Det kan være veldig strenge kontraktsvilkår med ubalansert risiko og ofte i leverandørens disfavør. Vi har også sett eksempler tidligere på at når jeg holdt kurs tidligere, så har leverandørene kommet opp til meg i pausen og sagt at vet du hva, i den konkurransen så får vi ikke engang lov til å endre prisen i løpet av de 4 årene avtalen varer. Ikke engang basert på valuta. Og det er jo årsaken til sånt merkelig kontraktsvilkår. Det er jo at oppdragsgiveren er livredd for at de skal bli utsatt for prisendringer. Og så er det dette med forsinkelser. Får vi det vi skal på den tidspunktet vi ønsker? Hvor stor risiko er det for oss at ting blir forsinket? Er det store konsekvenser for oppdragsgiveren at ting er forsinket, så legger man da gjerne inn vilkår knyttet til dagbøter og så videre. Og så er det jo dette med å unngå å gjøre feil, eller kanskje like mye, det å unngå å bli tatt i å gjøre feil. Og derfor så er det mange leverandører som føler at oppdragsgiveren ofte er i overkant strenge. Nå er det faktisk slik i regelverket, selv om regelverket er veldig firkantet, og det oppleves som veldig firkantet og veldig rigid, så har regelverket faktisk ganske stort slingringsmonn og ganske stort handlingsrom for oppdragsgiveren, så fremt oppdragsgiveren forholder seg til prinsippet om forutberegnelighet og likebehandling. Hvis han klarer å holde den balansen her i orden, så er det faktisk så kommer han stort sett i havn med veldig mye. Men mange oppdragsgivere, mange innkjøpere, de sitter med en sånn ryggmarksrefleks, ja, at uff, her er det risiko for at noen kan påstå at jeg gjør feil. Ergo så er jeg i stedet litt ekstra streng og er litt ekstra firkantet, for da kan i hvert fall ingen ta meg på at jeg har vært fleksibel. Så en veldig viktig del av tilbudsarbeidet i offentlige konkurranser, det er nettopp det å klare å skape en tillit mellom tillit, altså få oppdragsgiveren til å føle en tillit til at ditt firma er det rette valget til å gjøre jobben, basert på noen av disse risikoene her da. Prisendringer og forsinkelser og leveringssikkerhet og dette med unngå å bli tatt og gjøre feil, det kan ikke du som leverandør gjøre så mye med, men det å på en måte skape en tillit til at ditt firma er det rette valget, det er ganske viktig. Selv om det objektivt sett er tildelingskriterien som skal avgjøre konkurransen, så er det nå en gang slik at dersom innkjøperen har en tillit til at du er det rette valget, så vil innkjøperen da ofte kanskje lete litt ekstra nøye etter argumenter for å velge ditt tilbud. Vi skal ta en veldig kort repetisjon av terskelverdier. Bare mest fordi at så skal vi snakke om kvalifikasjonskrav. Og det er ofte der henvist til disse paragrafene i kvalifikasjonskravene. Og for å ta en rask repetisjon av regelverket, del 1, nå snakker vi først og fremst om FOA, altså forskrift om offentlige anskaffelser. De andre forskriftene, de kommer ikke til å behandle så veldig nøye, rett og slett fordi at de er ofte mye mindre strenge. Det er FOA som er den aller strengeste av dette regelverket. Så hvis du kan du hovedprinsippene i FOA, så er det mye enklere å forholde seg til de andre forskriftene også. Men FOA del 1, den gjelder for alle anskaffelser over 100 000 kroner. Så du vil ofte se i konkurransegrunnlaget at når det står under overskriften, når det står anskaffelsesprosedyre, så står det gjerne at anskaffelsen gjennomføres etter FOA del 1 og del 3. Så det betyr at FOA del 1, den gir alle, og så kommer del 3 da, i tillegg. Da. Del 2, da snakker vi om konkurranser som må publiseres på Doffin. Da snakker vi om alle anskaffelser over 1,3 millioner kroner. Og for vanlige varer og tjenester, for i kommunal sektor for eksempel, så er det da dette spillerommet mellom 1,3 og 2,05 millioner kroner.
Og på bygg og anlegg så det mellom 1,3 og 51,2 millioner kroner. Og så det såkalte særlige tjenester, advokat, event, regulering av dekk, smedtjenester og de greiene der, som da ligger mellom 1,3 og 7,2 millioner kroner. Det altså del 2. Og så har vi del anskaffelsesforskriftens del 3. Da snakker vi om konkurranser over EØS-terskelverdien. Det betyr at de både skal kunngjøres på Doffin, og i tillegg skal de kunngjøres på TED. Og TED den kaller den europeiske Doffin-varianten. Da snakker vi om, for statlige myndigheter, så snakker vi om alle varer og alle konkurranser over 1,3 millioner kroner. For andre enn staten, altså kommuner for eksempel, alle konkurranser på varer og tjenester over 2,05. Og for alle oppdragsgivere, alle bygg- og anleggsarbeider over 51,2 millioner kroner. Også såkalte særlige tjenester over 7,2 millioner kroner. Også på del 4, det såkalte helse- og sosialtjenester. Alle typer tjenester som utføres av mennesker med hvit frakk, blant annet. Alle slike konkurranser og anskaffelser over 7,2 millioner kroner blir da, da del 4, altså over EØS-terskelverdi. Så det var da innledning til dette som går på kvalifikasjonskrav. Vi snakket veldig kort om kvalifikasjonskrav i går. Nå skal vi komme litt, skal vi grave litt dypere inn i materien. Ja, paragraf 8-7, 16-1, altså for del 2 og del 3 her, så det slik at kvalifikasjonskravene, de skal altså stille krav til den såkalte leverandørbedriften, beskrevet i konkurransegrunnlaget, nei, i forskriften. Det betyr at selve firma, altså selve selskapet. Og kvalifikasjonskravene, de vil oppdragsgiveren vil stille en del kvalifikasjonskrav i konkurransen for å sikre oppdragsgivers behov, som det heter. I praksis så betyr det at bare de leverandørene som er kvalifisert til å levere den konkrete kontrakten, som da får lov til å være med i konkurransen. Ellers så er jo dette forholdsmessighetsprinsippet som en av grunnpilarene, nemlig at det skal være proporsjonalitet mellom kravene og leveransens art. Og ikke bare kravene, men også dokumentasjonskrav, altså hvor store mengder dokumentasjon må leverandørene sende inn. Så en liten enkel anskaffelse på 1,5 millioner kroner, så skal man ikke sette voldsomme krav til hverken minimumskravene eller dokumentasjonen som skal sendes inn. Man kan sette krav til leverandørens registrering, autorisasjon og så videre. Det betyr rett og slett at ofte så stilles jo krav til at firmaet ditt må være registrert i Brønnøysundregisteret, at det må være et lovlig regulert registrert foretak. Det kan også være at den kontrakten krever spesielle autorisasjoner eller medlemskap, for eksempel. For eksempel når man skal levere forsikring og banktjenester, så vil oppdragsgiveren ofte kreve en konsesjon fra Finanstilsynet. Så hvis du skal levere vektertjenester, ja, så vil oppdragsgiveren ofte da kreve at du kan fremlegge en godkjenning fra politiet, for eksempel. Krav til leverandørens økonomiske og finansiell kapasitet, så står det at det viktige setning helt øverst der. Oppdragsgiver kan bare stille krav som er relevante for å sikre at leverandøren har den økonomiske og finansielle kapasiteten til å utføre kontrakten. Så han kan altså ikke stille krav som ikke er relevant for kontrakten. Og da setter man gjerne krav til minimumsomsetning, regnskapsbalanse, kreditvurderingsrapport og sånne ting. Og da er det også ofte slik at man har, hvis oppdraget er delt opp i delkontrakter, altså delanskaffelser, delkonkurranser, så gjelder det samme reglene for hver enkelt delkontrakt. Ja, jeg skal ikke lese alt med en liten skrift, for kan dere koste dere med en dag for å ha søvnproblemer, holdt jeg på å si. Når det gjelder dokumentasjon, så kan oppdragsgiveren kreve denne typen dokumentasjon her, for eksempel bankerklæring, ansvarsforsikringsbevis, dette er jo ting som ofte er vanlig i byggebransjen, årsregnskap eller utdrag fra årsregnskapet, regnskapsbalanse,
total omsetning, og så videre. Det står også helt nederst at, og dette jo relevant for nystartede bedrifter, nemlig at dersom leverandøren har saklig grunn til å ikke fremlegge den dokumentasjonen som krevd, så kan man dokumentere økonomisk kapasitet ved å fremlegge annen dokumentasjon. Og hvilken annen dokumentasjon som egnet her, det er det egentlig oppdragsgiveren som må uttale seg om. Så hvis du er i en slik situasjon, at du er et lite, kanskje nystartet bedrift, og du ikke klarer å, hvis du ikke har den dokumentasjonen, la oss si det kreves siste 3 års regnskap, da, og så startet du for 1 år siden, ja, så må du kontakte oppdragsgiveren og spørre hva slags annen type dokumentasjon som kan aksepteres fra leverandøren. Eller fra deg som leverandør. Sånn at ikke ta for gitt, du, så, hvis du er i en slik situasjon, kontakt alltid oppdragsgiveren først og be om avklaring før du begynner å jobbe med anbudet ditt. Det er ingen vits å bruke masse tid på å skrive tilbud dersom du allikevel ikke blir ansett som kvalifisert. Og så er det dette med krav til leverandørens tekniske og faglige kvalifikasjoner. Og her er det mange som føler seg litt sånn, kan vi si, ekskludert da. Rett og slett fordi at oppdragsgiveren stiller krav til så og så mange relevante referanseoppdrag. Og hva skal man da gjøre som en nystartet bedrift? Det er ikke så greit. Men det som er viktig å passe på her, er at oppdragsgiveren bare kan stille krav som er relevante for å sikre at leverandøren har de faglige kvalifikasjonene. Og da, igjen, så er det oppdragsgiveren selv som bestemmer hva som er relevant for å sikre at leverandøren har den tekniske og faglige kvalifikasjonen. Det er ikke opp til leverandørene å vurdere hvorvidt ting er relevant eller ikke. Her har vi en KOFA-sak da. Vi kommer tilbake til KOFA litt senere, men KOFA er altså klagenemnda for offentlige anskaffelser. En KOFA-sak fra 2017, hvor det var en kommune som skulle kjøpe en IT-løsning for helsesektoren. Og denne nye IT-løsningen skulle integreres med eksisterende programmer som de hadde fra før. Og da satte oppdragsgiveren som kvalifikasjonskrav at for å være kvalifisert, så måtte leverandøren allerede ha i drift en integrasjon mellom det systemet som de skulle levere, og kommunens eksisterende fagsystem. Dette er jo ganske snevert marked, så var det i prinsippet kun 2 eller 3 potensielle leverandører. Helt til dette kvalifikasjonskravet dukket opp, fordi at det var en av leverandørene da, som mente at dette kravet var så konkurransevridende, fordi det i praksis betyr at det er bare en leverandør som er kvalifisert, nemlig den leverandøren som har levert det eksisterende fagsystemet. Og de tok saken til KOFA, og KOFA leste seg opp og ned og konkluderte med at nei, ja, oppdragsgiver selvfølgelig dokumenterte, beskrev hvorfor de hadde satt dette kravet. Og KOFA kom frem til det at jo, her har oppdragsgiver faktisk et reelt behov for at den leverandøren som potensielt kan vinne konkurransen, faktisk har levert en tilsvarende integrasjon tidligere. At dette var såpass konkurransevridende, det mente KOFA var irrelevant, eller mindre relevant, fordi at her var oppdragsgivers behov som lå til grunn. Sånn at, ja, vi har en annen historie også, som var en kommune som skulle kjøpe et opplegg for lederutviklingsprogram. Dette var altså en kommune. Og de satte som kvalifikasjonskrav at leverandørene måtte ha gjennomført lederutviklingsprogram i kommunal sektor tidligere. Og det var en leverandør som mente at dette var jo ganske irrelevant. Hallo, hvis man kan lederutvikling, så er det irrelevant om det er Statoil eller kommune, liksom. Men kommunen på sin side mente det at nei, i kommunal sektor så er det flere ledernivåer, andre typer ledernivåer enn man har i for eksempel privat sektor. Fordi at i kommunen så har du både et politisk nivå, nemlig med ordføreren og alle disse forskjellige kommunale utvalgene, og så har du rådmann og dette administrative ledernivået. Så her krevdes det da spesifikk kompetanse fra leverandøren til å kunne lære mellomlederne i kommunen til å håndtere begge disse to ledernivåene da.
Og da sa KOFA igjen at jo, men dette høres relevant ut, så dette var et greit kvalifikasjonskrav. Så selv om du føler at kvalifikasjonskravet kanskje ekskluderende, så kan det allikevel være slik at oppdragsgiveren har gode argumenter allikevel. Og så har vi paragraf 16.6. Der står det helt innledningsvis at som dokumentasjon kan oppdragsgiver bare stille krav om at følgende dokumenter fremlegges. Så legg merke til at her står det bare kan stille krav om. Det betyr at denne listen over kvalifikasjonskrav, den såkalt uttømmende. Så oppdragsgiveren har altså ikke lov å stille krav til annen type dokumentasjon, det som står i lista her. Jeg skal ikke lese alt med liten skrift, men det handler jo først og fremst om referanseoppdrag, både innenfor bygg og anlegg, også innenfor tjenester, også innenfor vareleveranser, kompetansen til teknisk personell, tekniske enheter, tekniske fasiliteter, undersøkelse- og forskningsfasiliteter, kvalitetsstyring, styring av leverandørkjeden osv. For dere som har studert ESPD-skjema litt nøye, så vil det sikkert, det kanskje ikke så mange som har gjort det, men så vil det sikkert se at disse kravene her, de såkalt harmonisert med kvalifikasjonskravene som oppdragsgiveren har muligheten til å stille i ESPD-skjema. En viktig tema som ble på en måte litt avklart eller presisert i regelverket som gjelder nå i forhold til i kallet gamle dager. Vi fikk et regelverket som gjelder nå, det kom i 2017. Før det så var det veldig strengt skille mellom dokumentasjonen som benyttes i kvalifikasjonskravene og dokumentasjonen som benyttes i tildelingskriteriene. Man kunne strengt tatt ikke vurdere de samme tingene. Og det ble jo fort et lite problem når det var en liten leverandør, hvor de personene som kanskje bare var noen få ansatte, hvor kvalifikasjonene i stor grad var knyttet til de få menneskene som jobbet der. Og de kvalifikasjonene ble ofte også gjenbrukt når man snakket om for eksempel kompetanse når man evaluerte tildelingskriterier. I regelverket nå så står det slik at oppdragsgiveren kan bruke den dokumentasjonen som man samme dokumentasjonen under evaluering av kvalifikasjonskravene, og man kan også bruke samme dokumentasjon i tildelingskriteriene, forutsatt at vurderingstemaet er et annet. Man kan altså ikke på en side evaluere nøkkelpersonens kompetanse på kvalifikasjonskrav, og samtidig vurdere den samme type kompetansen på tildelingskriterier. Det er ikke tillatt, for da vurderer man de samme tingene to ganger. Men dokumentasjonen som sådan kan gjenbrukes. Og så er det dette med kvalitetssikringsstandarder og miljøledelsesstandarder. Der er det faktisk slik at oppdragsgiver kan kreve at du sender inn attester, type ISO-sertifikat og så videre, kan kreve miljøsikring og kvalitetssikring i henhold til ISO eller lignende. Det som er verdt å merke seg er at det siste punkt 3 der, at oppdragsgiver skal godta annen dokumentasjon for tilsvarende tiltak dersom leverandøren ikke har muligheten til å få slike attester innen fristen. Og når det står sånn at dersom leverandøren ikke har mulighet til å få slike attester innen fristen, så betyr det i praksis det at okay, hvis du ser at det stilles for eksempel ISO-krav i konkurransegrunnlaget, så rekker det jo ikke å skaffe den ISO-sertifisering før tilbudsfristen går ut. Derfor så kan du da sende inn dokumentasjon, og hvis du da har et kvalitetssikringssystem som er i tråd med ISO-sertifisering for eksempel, så skal det også fungere som god nok dokumentasjon. Så selv om det kreves, til syne at det kreves ISO-sertifisering, så skal oppdragsgiver også godta en tilsvarende kvalitetssikringssystem, så fremt du kan dokumentere det selvfølgelig. Det var en KOFA-sak som gjaldt akkurat dette her. Det var en kommune som skulle kjøpe noen entreprenørtjenester.
Og der var det satt krav til ISO 9001 eller tilsvarende akkreditert system, stod det. Og da var det Valter Medor, de hadde dokumentert kvalitetssikringssystem som gjennom Maskinentreprenørenes forbund, altså MEF. Det er et system som heter KSMEF. Og i dokumentasjonen så hadde de skrevet at systemet var tilpasset vår bedrift, men at KSMEF det er i tråd med ISO 9001 og ISO 14001. Begge i 2015-standard. Den leverandøren som ikke vant, han klagde og mente at dette var ikke tråd med det kravet som stod i konkurransegrunnlaget, for i konkurransegrunnlaget så stod det spesifikt ISO-sertifisering. Mens KOFA derimot, de konkluderte med at så lenge KSMF-systemet var i tråd med ISO 9001, så var det tilstrekkelig godt nok dokumentert at kravet måtte anses som oppfylt. Altså KOFA-sak nummer 2018-219, for de som er nysgjerrig på det. Og når vi snakker om KOFA, hvis du vil kose deg med KOFA, så nettadressen er rett og slett kofa.no. Så der kan du søke på saker. Og så er det krav knyttet til såkalt reserverte kontrakter. Det er kontrakter som er reservert for virksomheter med funksjonshemmede eller vanskeligstilte personer. Jeg vet ikke hvor mange av dere som er, hvor mange av dere som er, hvor det er relevant, men ofte så, ja, veldig mange, de aller fleste kommuner rundt omkring i Norge har gjerne en sånn type vernebedrift som kommunen enten eier selv eller har store eierinteresser i. Type firmaer som driver med jobbfrukt og vedhogst eller vedkløving og sånne ting. Skilt, vaskeri og sånt. Og så er det noen krav knyttet til dette med utvelgelse av leverandører. For det som var med i går, så snakket vi om disse totrinnsprosessene, at du har en fase med prekvalifisering, ikke sant? Og når man skal velge ut de leverandørene som får lov til å være med videre i konkurransen, så er det altså krav til at oppdragsgiveren skal angi både øvre og nedre grense for hvor mange som skal bli med videre i konkurransen. Det skal også oppgis i konkurransegrunnlaget hvilke kriterier man legger til grunn for å velge plukke til kvalifiserte leverandører. Det som har vært å merke seg er at hvis du deltar i en sånn type konkurranse, med sånn totrinns konkurranse, så står det i punkt 4 at oppdragsgiver skal snarest mulig gi leverandørene som ikke valgte ut en skriftlig meddelelse om utvelgelsen. Så du skal altså, selv om du ikke har blitt med videre, så skal du så få den beskjeden så fort som mulig etter at valget er gjort. Ja, da beveger vi oss over på neste tema. Ikke kommet noen spørsmål her enda, ser jeg. Så da regner man at ting er foreløpig klinkende klart. Og nå beveger vi oss også litt over på litt mer konkret, litt mer håndfast. Hvordan skal man besvare, hvordan skal man ikke besvare, og så videre. Så nå kommer vi på en måte litt mer over på tips og triks, da. Ikke så mye regelverk lenger. Kravspekken, da snakker vi ikke lenger om kvalifikasjonskravene, men nå snakker vi altså om kravene til det som skal leveres. Altså de produktene, eller de varene, eller de tjenestene som skal leveres. Ofte så er kravspekken delt opp i må-krav, eller skal-krav, som det ofte heter, og bør-krav. Reglene sier ganske klart og tydelig at det skal fremkomme klart av kravspekken hva som er må-krav eller skal-krav, og hva som er bør-krav. Det skal enten fremkomme typ i tabellform, hvor det er huket av på skal eller bør, eller det skal også fremkomme klart og tydelig i kravets beskrivelser. For eksempel, for å ta et eksempel her da, analyseinstrumentet skal måle glukose i kapillært venøst eller arterielt full blod. Vet ikke jeg hva det betyr, men det står i hvert fall skal inni der, og med skal så betyr det at dette er et skal-krav. Så det skal også være klart og tydelig for enhver oppegående leverandør å kunne forstå at kravet, hvorvidt kravet er et skal-krav eller bør-krav, enten ut fra en sånn type tabell med skal og bør som det er hukket av her, eller ut fra hvordan liksom selve kravet er beskrevet.
Og det jo slik at disse målkravene, de skal være oppfylt, og klarer du ikke å oppfylle målkravet, så blir tilbudet avvist. Så i prinsippet skal tilbudet avvises, med mindre man kan anse at kravet er oppfylt på annen måte enn kanskje rent tekstmessig. Ofte så medfører en såkalt avvisningsplikt for oppdragsgiveren dersom et krav ikke er oppfylt. Vi skal ta en litt sånn morsom sak, også morsom i innkjøpsfaglig sett i hvert fall. Men det var også en KOFA-sak som begynte i 2017 allerede. Det var Oslo kommune som skulle gjennomføre en konkurranse. Vi skulle ha, de trengte nye kaffemaskiner og forbruksvarer. Og de hadde da stilt krav til en rekke forskjellige kaffetyper, blant annet espresso, americano, cappuccino og så videre. Og i kravspekken så sto det at kaffen skulle være laget, produsert av en type espressobønner. Bønnene skal være mørkbent og i hovedsak være produsert av arabica, men kan også være en kombinasjon av arabica og robusta. Dette altså sitat fra kravspekken. Ja, det var en som vant selvfølgelig, og det var mange tapende. Og en av de som tappte, han ba om innsyn i konkurransen, og utifra tilbudet som leverandøren hadde, det han fikk innsyn i, da, så kunne man se at vinneren hadde tilbudt Dark Mountain som type espresso, en sånn type espressobønne. Og utifra den informasjonen som denne klageren da fant på nettet, så viste det at Dark Mountain, det var ikke espresso. Bønder. Det var såkalt en mørkbrente kaffebønder. Og da mente klageren det at hallo, mørkbrent kaffe, det er noe helt annet enn espresso, fordi at det er billigere og mye billigere å produsere. For den som er nysgjerrig, eller kanskje vet dette fra før, så er det jo slik at espressobønder, de er brent på en litt lavere temperatur, men over en lengre periode, lengre tid, mens mørkbrente bønder, de er brent på høyere temperatur, men på en kortere tid. Ergo så er det billigere å produsere. De klagde jo da til KOFA, og KOFA ba om dokumentasjon fra begge parter, og KOFA konkluderte med at nei, her har faktisk klager rett. Dark Mountain, det er mørkebrente bønner, det er ikke i tråd med kravspekken. Og det betyr at Valtlevendørs tilbud skulle vært avvist. Han som var nummer to da, han som klagde, var jo nummer to, så han var jo fornøyd, for han tenkte at ja, nå må oppdragsgiver nå skulle oppdragsgiver avvist valgtevendør, nå hadde de ikke nok allerede skrevet kontrakt. På bakgrunn av det så mente klageren at nå hadde de krav på erstatning, fordi at de skulle egentlig ha vunnet konkurransen. Ganske mye penger i erstatning også, så de tenkte at nei, dette er ikke fornøyd med, så vi tar det videre til Oslo Tingrett. Det var kommunen som tok saken videre til Oslo Tingrett for å få dette avklart da. Og tingretten, de mente på sin side at, og i tingretten så er det litt annerledes, for at der kan man ta inn vitner, man kan forklare seg muntlig. Og kommunen tok inn flere eksperter, blant annet kaffeeksperter da, og kaffeekspertene, de kunne uttale seg om det, at nei, det finnes egentlig ikke en egen type kaffebønner som kan sies å være espressobønner. Det er mange som ikke er enig i det, da, men det er en annen sak. Det finnes heller ingen standard for hvilke type kaffebønner som egner seg for å bruke espresso, eller det er heller ikke, eller hvilke kaffebønner man velger å merke espresso eller espressobønner. Det er altså ikke noen, det er ikke noen omforent standard på dette her. Og ergo så mente Oslo Tingrett dermed så ga Oslo Tingrett da, mente da at her hadde oppdragsgiver faktisk rett. Så her har vi altså saken. Det står nå om en erstatning på 8,2 millioner kroner, og rammeavtalen med den vinnende leverandøren, den ble ikke forlenget, og de Oslo kommune la ut en ny konkurranse med nye krav, så ble det problemer der også. Og så kom korona, og dermed så ligger saken der forløpig. Så en liten leksjon i kaffe der altså.
Det står i forskriften så står det noe om om kravspesifikasjonene. Hva skal kravspesifikasjonene inneholde? Og da sier forskriften det at kravspesifikasjonen skal angi kravene som stilles til egenskapen til varene, tjeneste eller bygge- og anleggsarbeidene som oppdragsgiver skal anskaffe. Det ikke nødvendigvis bare selve produktet, men det kan også være faktorer som inngår i produksjonsprosessen, altså leveringen av eller handel med dem, eller en annen prosess i livssyklusen. Så kravspekk kan trenger ikke bare nødvendigvis dreie seg om, om selve sluttprodukten, men kan også være en del av produksjonsprosessen også. Står det så videre, med mindre noe annet fastsatt, så skal kravene utformes som ytelses- eller funksjonskrav. Man kan henvise til tekniske spesifikasjoner, eller en kombinasjon av disse to. I Frankrike så var det en sak for en del år siden, hvor de skulle kjøpe et togselskap som skulle fornye togsettene sine. De skulle kjøpe 2000 nye tog. Og der hadde de tydeligvis da bommet på sporvidden, eller bommet på bredden på togene, fordi at det viste seg etterpå at alle togene var for breie. De kom ikke inn på perrongene. Så derfor så måtte de bygge om, og de uttalte da senere at de oppdaget problemet litt sent. Da. Det er klart det er jo litt kinkig sak, egentlig. Så her kunne man jo tenke seg at det kunne fått et litt annet utfall. Skal vi se. Ja, vi kan se litt mer på kravspekken. Et viktig poeng her er at kravene kan ikke vise til bestemte fabrikater, eller prosesser, eller varemerker, eller patenter, eller bestemt type opprinnelse av produktene, med mindre det er nødvendig ut fra anskaffelsens formål, som det heter. Så jeg kan komme tilbake til et par eksempler på akkurat dette her. Men da, jeg tenker vi tar en liten pause først, så vi begynner å nærme oss klokka ett nå. Vi tar 10 minutter pause, så, eller bortimot 10 minutter, vi begynner jo på en klokken ett, slik at det blir 8 minutter da. Men da begynner vi på en klokken ett med dette med henvisning til merke eller fabrikat. Så tar vi en pause, og så begynner vi klokken ett igjen.
Ja, da har klokken blitt 13.00. Så håper jeg dere har fått strekt litt på stativet og hentet litt mer kaffe, kanskje litt frisk luft. I mellomtiden, så før vi går videre, så tenkte jeg vi skulle ta et lite spørsmål som har dukket opp på siden her. Det er en som sier at de har opplevd skal-krav til permanent 24-7 vaktordning i en mindre kommune hvor ingen leverandør kunne tilby det. Oppdagelse vil bli gjort oppmerksom på forholdet, men opprettholdt skal-kravet. Spørsmålet blir jo da, bør ikke oppdagelseveren egentlig forholde seg til de til hvorvidt kravene er mulig og lovlig, oppfylle de lovlig. Og der har du jo et veldig godt poeng, du som har stilt spørsmålet, at jo da, oppdragsgiveren bør jo være lydhør til markedet. Nå er det, uten å nevne noen spesifikke bransjer, noen bransjer som er ofte litt mer kreative enn andre, med hensyn til lønns- og arbeidsvilkår for eksempel, arbeidstidsbestemmelser og så videre. Kommunen er jo selv også flink til det. Men det kan jo tenkes at kommunen tenkte seg andre, at man kanskje kunne tenke seg at jo, et firma kunne tenke seg å etablere seg i kommunen. Jeg vet ikke hva kommunen har tenkt. Men jeg er helt enig i at kommunen bør jo ta inn over seg hvilke krav som faktisk er mulig å oppfylle, og hvis man har muligheten til å oppfylle kravene lovlig. Så de bør det, men som sagt, oppdragsgivere er ingen homogen gruppe. Noen er flinke til å høre på markedet, andre er ikke like flinke til å høre på markedet. Så ja, der må man egentlig bare ta det litt i etterretning, at noen er litt mer lydhøre for markedet enn andre. Så må du vurdere da om du skal svare på en sånn konkurranse hvor du stiller seg et sånt krav, eller om du skal rett og slett la være å svare på det. Det kan tenkes at, kommunen til syvende og sist ender opp med ingen tilbud og må avlyse og gjøre om kravet, eller andre måter, andre ting. Det skal også nevnes at et sånt krav som dette her, det er et såkalt skal-krav. Og en av grunnene til at kommunen kanskje opprettholder kravet, det er at dersom kommunen i løpet av konkurransen endrer et skal-krav til et bør-krav, så er det en såkalt vesentlig endring som egentlig ikke er tillatt. Slik at, og bakgrunnen for det er at, la oss si, en leverandør kommer over, du eller din konkurrent kommer over dette kravet, og ser at nei, dette kravet kan vi ikke oppfylle, denne konkurransen legger vi til side, og så bryr vi oss ikke mer om den. Kanskje ikke engang melder interesse i konkurrensen, bare leser dokumentene og ser at her er det skal-krav vi ikke kan oppfylle. Og så finner oppdragsgiveren ut at nei, vi gjør om dette skal-kravet til et bør-krav. Det vil da bety at du kanskje likevel kan delta i konkurransen, men det vil du ikke få informasjon om dersom du ikke har meldt interesse og mottatt den type informasjon. Slik at det å endre et skal-krav til et bør-krav etter at konkurransen er publisert, det er strengt tatt ikke tillatt. Slik at i det eksempelet der, så måtte kommunen ha avlyst konkurransen, gjort om kravet og lyst ut konkurransen på nytt. Det kan godt tenkes at det var det de tenkte å gjøre, at de ser an om de får noen tilbud eller ikke. Hvis de får tilbud, så tenker de at ok, da var det greit. Hvis de ikke får noen tilbud, så gjør de om på kravet, og så publiserer de konkurransen på nytt. Så litt vanskelig å vite hva kommunen har tenkt, men sånn i hovedprinsipp, så er det å endre et skal-krav til et bør-krav strengt tatt ikke tillatt. Så det kan være årsaken da. Ja. Jo, vi begynte på dette temaet som handler om henvisning til spesielt merke eller fabrikat. Det kan være relevant i mange, mange tilfeller. Vi skal ha et par eksempler på det. Men regelverket sier egentlig klart og tydelig at det er forbudt å henvise til et bestemt merke eller fabrikat eller en bestemt opprinnelse. Man kan ikke vise til bestemte fabrikater og så videre dersom visse leverandører eller produkter favoriseres eller utelukkes. Det finnes noen svært få unntak. Noen sånne unntak kan være dersom det medfører store omleggingskostnader for oppdragsgiver.
det kan også komme tilbake til det, men det jo såkalte henvisninger dersom det nødvendig ut fra anskaffelsens formålsmeter. Før vi ser videre på det, så kan man ta et eksempel hvor oppdragsgiveren skal ha en rammeavtale på lisenser, altså programvarelisenser, og det har byttet ut hele kommunens system fra Microsoft Office til en annen type. Det medfører såpass mange ulemper for oppdragsgiveren, at i slike tilfeller så det tillatt å henvise til at man skal ha Office-lisenser. Det kan også være tilfeller der det nødvendig såkalt ut fra anskaffelsens formål, for eksempel i tilfeller hvor det skal være nytt utstyr, skal være kompatibelt med eksisterende utstyr. La oss si at kommunen har et avløpssystem med forskjellige typer pumper, og så har man et styringssystem på disse pumpene, og så skal man ha rammeavtale på nye pumper, og da må man kanskje henvise til hvilket styringssystem man har for å beskrive hva slags type, i hvilken grad ting skal være kompatibelt og så videre. Fordi det kan altså normalt ikke kreves at oppdragsgivers utstyr, eksisterende utstyr skal skiftes ut for å legge forhånd til dette for en ny løsning. Et annet unntak dersom det ikke mulig å beskrive anskaffelsen tilstrekkelig presist eller forståelig ved bruk av ytelses- og funksjonskrav. Og i sånne tilfeller så skal henvisningen da følges av uttrykket eller tilsvarende. Det kan eksempelvis være, la oss si at en kommune eller en oppdragsgiver skal ha rammeavtale på tørkepapir, og så har de akkurat ganske nylig byttet ut alle disse tørkepapirdispenserne sine, og så ønsker de da en ny rammeavtale, og papiret i den nye rammeavtalen skal da helst passe i de gamle dispenserne, så kan det kanskje være nødvendig å henvise til det forrige merket for å gjøre det enklere. Nok en gang henvisning til KOFA, en sak fra 2012, men den fortsatt like aktuell. Det var en kommune som skulle kjøpe sånne interaktive tavler. Omtales gjerne bare som smartboard, fordi at det et merke som på en måte har gjort seg gjeldende i bransjen. Smartboard jo en produsent som heter Smartboard, men allikevel så omtales disse interaktive tavlene ofte som smartboard. Og i kravspekken så hadde kommunen derfor etterspurt smartboard-tavler, og så hadde de slengt på eller tilsvarende. Da var det en leverandør som klagde, som da skulle tilby et konkurrerende produkt, og mente at nei, dette var en ulovlig henvisning til et merkesnavn, og det fremstår derfor som en preferanse. Kommunen på sin side mente at nei, vi har smartboard på alle, nesten alle skolene våre, og vi ønsker like tavler, blant annet fordi at vi ønsker ikke at lærerne og brukerne skal måtte ha opplæring i nye produkter. Ja, vi som litt godt voksne, vi husker hvordan det gikk når lærerne skulle sette på en videokassett i timen, så her er det jo liksom kan det føles som et reelt behov nå. KOFA derimot, de mente at nei, hensynet til ulemper knyttet til behov for opplæring, det ikke tilstrekkelig. Så dette utgjør derfor en ulovlig henvisning til et bestemt fabrikat. Så selv om oppdragsgiveren har slengt på denne eller tilsvarende, så fremstod det derfor som en preferanse. Da. Så det var Kravspekk. Det noen spørsmål knyttet til Kravspekk utover det som kom her i stad? For nå beveger vi oss over på neste tema som heter tildelingskriterier. Nei, ingen som har klart å skrive fort nok enda i hvert fall, så da, hvis det dukker opp noen spørsmål så skal jeg bare ta et steg tilbake. Ja, neste tema, tildelingskriterier. Tildelingskriterier, det regulert i forskriften, både i del 2 og del 3, og den sier at kriteriene skal identifisere det beste tilbudet. Og disse kriteriene skal ha tilknytning til leveransen. Det skal ha pris, man kan bruke kvalitet, såkalte livssykluskostnader, miljø, sosiale hensyn og innovasjon. Og hva som ligger i innovasjon, ja, det det jo litt opp til oppdragsgiveren da å vurdere.
Et viktig tema som jeg til og med har uthevet med rødt, det at oppdragsgiver skal angi krav til dokumentasjon for hvert kriterium. Så hvis du kommer over en konkurranse hvor det står bare tilbudene evalueres ut fra pris og kvalitet, og det ikke står noe spesifikt om hva de legger i begrepet kvalitet, og hvordan du eventuelt skal dokumentere oppfyllelsen av hvilken kvalitet du tilbyr, ja, så ikke det tilstrekkelig i henhold til forskriften. Så det skal altså stå klart og tydelig i tildelingskriteriene hva som kreves av dokumentasjon. Og dokumentasjon, det kan være beskrivelser, det kan være brosjyrer, det kan være datablader, det kan være sertifikater og alt mulig rart. Når det gjelder hvilke kriterier som lovlige, så kan vi jo nok en gang ta en sak fra virkeligheten. Det var en kommune som skulle gjennomføre en konkurranse på rammeavtale, en rammeavtale for innleie av anleggsmaskiner og utførelse av anleggsarbeid. Det skulle ha gravemaskiner med mannskap og så videre. Og denne beskrivelsen har jeg plukket rett ut fra konkurransegrunnlaget. Og kriteriene for å velge leverandør, det var følgende: organisasjon og soliditet, referanser, service, leveringsbetingelser, responstid, betalingsbetingelser, priser, prisbetingelser, transportkostnader og statistikk. Ganske mange kriterier for å velge entreprenører. Og det ble selvfølgelig en klagesak av det. Kommunen sa at nei, det var en leverandør som klagde og mente at nei, dette med soliditet, det var ikke noe lovlig kriterium. For det går ikke på firma. Nei, det går ikke på ytelsen, det går på firma. Kommunen de forsvarte seg med at nei, det er en fordel for oss å velge en aktør som har solid økonomi. KOFA kom derimot frem til at nei, dette ikke tillatt, fordi at dette kriteriet ikke knyttet til den såkalte kontraktens gjenstand. Da. Så det betyr at, dette kriteriet var ikke tillatt, dette med soliditet. Organisasjon, det kan jo være tillatt, dersom man tenker seg for eksempel organisasjon på hvordan leverandøren organiserer arbeidet på byggeplassen, for eksempel, eller sånne ting. Da. Hvis det knyttet til den konkrete kontrakten. Det var også oppgitt flere kriterier, blant annet referanser, og det var også et klagemoment, da, fordi at oppdragsgiveren hadde ikke kontaktet de referansene som tilbyderen hadde oppgitt. Kommunen mente at nei, vi kjenner markedet godt nok, og klagen gikk da ut på at de da i praksis bare hadde vektlagt det de selv visste om tilbyderen, eller visste om leverandørene. Et siste moment, da, det var at i tildelingsbrevet som oppdragsgiveren var sendt ut til leverandørene, så sto det at de også hadde lagt vekt på alderen på tilbyderens maskinpark. I tilbudet så skulle leverandørene fylle ut alderen på maskinparken. Men hvis du ser på lista over kriterier, så står det ingenting der om hverken miljø eller ting man kan knytte til maskinparkens alder. Så derfor så mente KOFA at dette var også brudd på forutberegningsprinsippet, fordi at nå hadde man vektlagt momenter som ikke var kjent for leverandøren på forhånd. Så ganske mange ting som gikk skeis der også. Men jeg nevnte i stad dette med krav til dokumentasjon. Dette med krav til dokumentasjon, det er et stort og viktig tema. Og med krav til dokumentasjon, hva mener vi da? Jo, det kan være egenerklæring i form av beskrivelser. Det kan være et sertifikat eller testrapporter. For eksempel samsvarserklæring fra produsent. Hvis du selger duppedingser, så har produsenten utviklet eller utarbeidet dokumentasjon på diverse. Det kan også være beregning og analyser. Spørsmålet da, kanskje når man snakker om beregning og analyser, kan man kanskje tenke seg, ok, hvor sannsynlig er det at disse analysene stemmer? Da er jo kravet til, da dukker spørsmålet om kravet til dokumentasjon opp. Og akkurat dette temaet der er faktisk en ganske sentral del av en stor sak som har veltet rundt i rettssystemet, både i Norge og i utlandet, i EU, som fikk en endelig dom i Høyesterett i september i fjor.
Det var denne såkalte Fosenlinjen-saken, og der var det slik at oppdragsgiver, det var ATB oppe i Trøndelag, altså kollektivselskapet i Trøndelag, som hadde kunngjort en konkurranse på fergetrafikk. Og et av kriteriene i konkurransegrunnlaget var nettopp miljø. Og det var ikke nok beskrevet hvordan det skulle dokumenteres, men det viste seg etterpå, når oppdragsgiveren etter hvert begynte å evaluere tilbudene, så viste det seg at den dokumentasjonen leverandøren hadde sendt inn, den lot seg egentlig ikke evaluere. Det var ikke godt nok, og det var ikke tilstrekkelig nok til at man faktisk kunne sette en god score. Og det brakte jo oppdragsgiveren tilbake til spørsmålet om hvor sannsynlig er det at disse analysene stemmer, for eksempel. Og de kom derfor frem til at nei, dette lar seg ikke evaluere. Vi er nødt til å avlyse konkurransen og lyse den på nytt med nye dokumentasjonskrav. Og de mente jo, og det er jo slik at oppdragsgiveren har ikke lov til å avlyse en konkurranse uten saklig grunn. Oppdragsgiveren mente her at jo, de hadde saklig grunn, fordi at de hadde oppstilt et dokumentasjonskrav som ikke lot seg evaluere. Fosenlinjen, det var en av tilbyderne, som mente at nei, her hadde ATB hverken rett eller plikt til å avlyse konkurransen, og derfor så, de mente at den begrunnelsen som oppdragsgiveren brukte ikke var god nok. Derfor så mente de at nei, her har vi faktisk krav på erstatning. Og de begynte med at de krevde erstatning for såkalt positiv kontraktsinteresse. Og bare for å nevne dette med erstatning, det er i hovedprinsipp to typer erstatning. Det er den som går på såkalt positiv kontraktsinteresse, og det er den som går på såkalt negativ kontraktsinteresse. Og med negativ kontraktsinteresse så betyr det at du kan få erstattet de kostnadene du har hatt ved å delta i konkurransen. Positiv kontraktsinteresse, den går på at du kan få erstatning for den fortjenesten du går glipp av, fordi at du ikke vant konkurransen. Det var på en måte også kjernen i denne kaffesaken som jeg nevnte i sted. Oppdragsgiveren vant til syvende og sist i Høyesterett, og fikk medhold i at konkurransen var avlyst på riktig vis. Men KOFA nevnte også at leverandørene hadde krav på erstatning for det såkalte negative kontraktsinteresse, at de skulle få dekket sine kostnader ved å delta i konkurransen. Men det er denne såkalte denne Fosenlinjen-saken. Hvis det er noen som er nysgjerrig på det, kan bare google Fosenlinjen-saken, så dukker det opp ganske mye interessant advokatmat der, faktisk. Ja, da beveger vi oss over på, ok, hvordan, når du får sende inn tilbudene, du har sendt inn den dokumentasjonen som oppdragsgiveren har bedt om, hvordan blir tilbudene evaluert? Og så kan man jo spørre seg, ja, har innkjøperen, oppdragsgiveren egentlig peiling på evaluering? Men det er en annen sak. Men det man kan tenke seg er, altså det man kan spørre seg er, hvordan tenker oppdragsgiveren når man setter score på et tilbud da? Er scoren du får skjønnsmessig, skråstrekk ren bingo, eller har det en eller annen form for argumentasjon eller begrunnelse i bunnen? Hovedprinsippet når man setter poeng, det er at det beste tilbudet per kriterium, det skal ha toppscore. Og hvis du ser en konkurransegrunnlag i en konkurranse, så vil du se kriterier på forskjellige nivåer. Du kan kanskje se et hovedkriterium, og så kan dette hovedkriteriet kanskje være delt inn i flere underkriterier. Og da er det altså slik at det beste tilbudet per kriterium, for eksempel underkriterium, da, skal da ha toppscore. Og så er det slik at man skal da vurdere de øvrige tilbudene i forhold til det beste tilbudet. Og som leverandør så er det din jobb å sørge for at hvis du får 10 poeng på tilbudet ditt, så er det din jobb å sørge for at oppdragsgiveren har de argumentene han trenger for å gi deg disse 10 poengene. Altså, hvis du mangler noen beskrivelser på kriteriet, ja, så har heller ikke innkjøperen gode nok argumenter for å gi tilbudet ditt 10 poeng.
uavhengig av hvor lyst han har inngå kontrakt med firmaet ditt, så må altså innkjøperen kunne argumentere for at tilbudet ditt faktisk får 10 poeng. Og de bruker gjerne en skala som dette her. Hvis de bruker 0 til 10, noen bruker 0 til 100, noen bruker 0 til 5, det er for så vidt irrelevant. Poenget at det beste tilbudet får 10, og så må man da sette de andre tilbudene i et sted på skalaen i forhold til det beste tilbudet og i forhold til din 0 poeng. Mange vil nok oppleve det at mange tilbud, altså det skal mye til å få mindre enn 5 poeng, med mindre du helt på viddene, eller så vil mange tilbud ligge vake sånn mellom 7, 8, 9 og 10 poeng. Når det gjelder å gi poeng på pris, så er det i prinsippet to metoder som brukes. I prinsippet er alle typer metoder lovlige, forutsatt at metodene de bruker belønner de relative forskjellene, og at man ikke gir en urimelig poengmessig forskjell basert på mindre relative forskjeller i tilbudet. Du kan si at, og det brukes forskjellige modeller, så kan du se på et par stykker nå etterpå, men en liten prisforskjell skal ikke ha et stor poengforskjell. Så altså, oppdragsgiver må også sørge for at de relative forskjellene belønnes tilstrekkelig godt. Eller straffes da, for å si det sånn. Det er i prinsippet tre modeller, og så er det noen som er sånn type mellomting, eller hybrider, som det heter. Du har den ene modellen som kalles da gjerne linjær modell. Det betyr at et tilbud som har 10%, ligger 10% høyere enn billigste tilbud, da gjerne får 10% lavere score. Så hvis det billigste tilbudet er på 1 million, og tilbudet ditt ligger på 110 millioner, så vil du i en linjær modell oppnå 9 poeng, mens den billigste får 10 poeng. Det som skjer når tilbudet ditt eller tilbud er dobbelt så dyrt som det billigste, ja, så vil det gi 0 poeng. Utfordringen innkjøperen sitter med det i tilfelle hvor et tilbud er mer enn dobbelt så dyrt som det billigste, og det skjer ganske ofte, det er at med denne lineære modellen så vil et slikt tilbud få en negativ score, og det er i prinsippet ikke tillatt. Og derfor så er det noen som gjerne benytter en hybrid mellom den lineære modellen som vi ser øverst, og den som heter forholdsmessig modell. Og den forholdsmessige modellen, det er denne lilla kurven som flater ut jo høyere prisen blir. Vi ser helt i starten, liksom den prisforskjellen som står nederst der, det er 100%, 200% og 300% høyere enn laveste pris. Vi ser at på sånn type 10-15% så er ikke forskjellen så fryktelig store i poeng, men jo nærmere man nærmer seg 100%, desto større blir differansen mellom linjær og den forholdsmessige metoden. Mens hybridmodellen som noen bruker, da setter man gjerne et knekkpunkt på den grønne skalaen, for eksempel på 5 poeng eller 4 poeng, og så sier man at fra 4 poeng og utover så tar den forholdsmessige metoden over. Slik at uansett hvor dyrt et tilbud er, så får det altså ikke negativ score. Man kan også sette en lineær modell hvor man setter at 0 poeng det skal gis til det tilbudet som er 200% høyere, for eksempel. Det har etter hvert blitt en del som bruker Mercells innebygde modeller. Jeg forholder meg først og fremst til Mercells sitt system. Nå vet jeg at både EU Supply og Visma Tensign, de har også sine innebygde evalueringssystemer, og de kan også ha forskjellige evalueringsmodeller som ligger innebygget. Men i Mercells innebygde system på den såkalte relative metode, så baserer den seg på referansepriser. Altså den laveste referanseprisen, det er den som det billigste tilbudet, for da ofte 10 poeng. Og så setter man null nivå, det settes da ut fra den høyeste referanseprisen. Og hvilken referansepris oppdragsgiver setter, det er litt opp til oppdragsgivers såkalt innkjøpsfaglige skjønn, som det heter. Det er den såkalte relative metoden. Da setter man poeng på priser.
En annen metode som får større og større utbredelse her i Norge, men som har vært mye brukt i Sverige og Danmark. I Sverige for eksempel, hvis jeg beveger oss over dit, så bruker de omtrent kun absolutt metode som jeg beskriver nå. I Sverige har de mer eller mindre konkludert med at relativ metode, og særlig forholdsmessig modell, den i prinsippet i utgangspunktet ulovlig. Her det altså litt forskjell på hvordan svensk og norsk praksis. Men det flere og flere innkjøpere i Norge også som ser at ja, disse relative modellene de litt, litt vanskelige, så de hiver seg heller over på den såkalte absolutte metoden. Denne absolutte metoden, i stedet for å sette poeng på prisforskjeller, så sier man heller at man, nei, vi setter i stedet pris på kvalitet. Og sånn matematisk sett så fungerer den slik at manglende oppfyllelse på kvalitetskriteriene, de vil da medføre en, kall det gjerne kvalitetskompensasjon eller en straff. Det betyr i praksis at du får en pengesum lagt på prisen din hvis du ikke oppnår full score på kvalitet. Og denne kvalitetskompensasjonen, eller straffen da, den beregner seg ut fra forholdet mellom pris. Du har priskriteriet på den ene siden, og så har du kvalitetskriteriene på den andre siden. Og da beregnes en kompensasjonsforholdstall som da benyttes for å multiplisere prisen din med en faktor. Og tilbudene vil da rangeres ut fra den såkalte sammenligningsprisen, da, som da kalkuleres basert på tilbudspris og denne kvalitetskompensasjonen. Og det altså den enkelte tilbyders tilbudspris som ligger til grunn for kvalitetskompensasjonen. Så det på en måte to forskjellige måter å tenke på. På en siden tenker man, ok, hvor mye koster kvaliteten vår? Eller hvor mye koster denne kvaliteten? Hvor mye må vi betale ekstra for å oppnå den ønskede kvaliteten? Eller sett på en annen måte, en tilbyder har lavere kvalitet. Hvor mye vil det medføre ekstra kostnader for oss? Tenkte ekstra kostnader. Det blir kanskje litt sånn veldig teoretisk og noen ganger litt sånn filosofisk aspekt over dette, men dette jo en ting som innkjøperne må forholde seg til og tenke litt gjennom. Det bør jo tenkes gjennom før de faktisk publiserer konkurransen. Så det altså i halv hovedsak to forskjellige evalueringsmodeller dere blir utsatt for. Det pris til poeng, og det også poeng til, eller kvalitet til pris, da, kan du si. Hvis vi ser på IMRCEL, så kan du laste ned et, hvis oppdragsgiveren har brukt denne evalueringsmodellen som ligger innebygget i systemet, så vil du finne en sånn, et sånt ikon på konkurransen hvor det står simulering, og da kan du laste ned et regneark hvor du kan sitte og legge inn poeng og priser og leke deg litt fram. Hvordan det ser ut i de andre systemene, Visma og eSupply, det er jeg faktisk ikke sikker på. Så hvordan skriver man så et vinnertilbud da? Ja, som sagt tidligere, hadde jeg hatt fasiten, så hadde jeg ikke sittet her i hvert fall. Det hadde jeg sånn sett gjort nå da, men hadde jeg hatt en litt annen rolle. Men det som er viktig å huske på når du skriver et tilbud, det å tenke gjennom at oppdragsgiveren, innkjøperen, har vel ofte mange tilbud og ofte mye dokumenter å gå gjennom. Det kommer selvfølgelig helt an på type konkurranse, men uansett hva slags type konkurranse, uansett hvilke kriterier oppdragsgiveren har angitt, så er det slik at alle de vurderingene som de gjør i løpet av konkurransen, de må kunne begrunnes. Det bør ligge i ryggraden på de fleste innkjøpere at på et eller annet tidspunkt så må jeg stå oppreist i en rettssal og argumentere for at jeg har gitt leverandøren de og de poengene for eksempel, eller at jeg har valgt å ikke avvise leverandøren på grunn av det og det. Så alle vurderinger som innkjøperen og oppdragsgiveren gjør underveis i evalueringen, de må kunne begrunnes og argumenteres for. Og sett fra leverandørsiden, så er det viktig at du da sørger for at disse vurderingene som gjøres, du må altså sørge for at du kan presentere de argumentene godt nok, kan du si. Vi skal komme til noen eksempler på det. Hvis du ser på tildelingskriteriene og det å evaluere tilbud, jeg har sittet og evaluert 200 konkurranser. Hvis man tenker seg sånn snitt 4-5 tilbud per konkurranse, så begynner det å bli ganske mange tilbud.
Og det å, det å, det å sitte og holde tilbud, det handler noen ganger, så må du som innkjøper sitte og bla frem og tilbake i dokumentasjonen for å prøve å finne svaret på et tilgjengelighetskriterium. Andre leverandører, de er flinke og svarer klart og tydelig på kriteriene i klartekst. Og alle de opplysninger som innkjøperen trenger, de må komme klart og tydelig frem i tilbudet ditt. Og forhold som du mener er viktig og begrunner kriteriene godt, de må du utdype og presentere klart og tydelig. Du må også dokumentere hvert enkelt punkt, sånn at det er enkelt å evaluere tilbudet ditt. Du må være systematisk. Du må lage en liste over alle tildelingskriteriene. Det første du skal gjøre når du bestemmer deg for å besvare en konkurranse, og da som igjen da på kriteriene du vinner konkurransen, forutsatt at du oppfyller alle minimumskrav, så er det på kriteriene du vinner konkurransen. Du må også lage deg en liste over alle tildelingskriteriene som er i konkurransen. Du må lese dokumentasjonskravene nøye. Du må gjerne lage et snitt per moment som nevnes i kriteriene. Jeg skal komme et eksempel på det ganske snart. I et rotete tilbud som ikke er systematisk satt opp, så er det vanskeligere for innkjøperen å finne den informasjonen han trenger. Det er vanskelig å finne de gode argumentene for å velge tilbudet ditt. Jeg vet ikke hvor mange timer jeg har brukt på å sitte og bla frem og tilbake i dokumentasjonen. Kanskje informasjonen er gjemt inn i en brosjyre, eller hva det måtte være. Og etter rotet tilbud så er det veldig fort gjort å overse noe. Overse viktig informasjon. Noen ganger kan det medføre at leverandøren får dårligere score. Kanskje han skulle vinne. Andre ganger så er det rett og slett bare en ordentlig pain å sitte og evaluere, og kanskje du klarer å grave fra noe, men det gir uansett ikke noe godt inntrykk av leverandøren. Og det som kjennetegner dårlig tilbud, man snakker om dårlig, ikke nødvendigvis dårlig, altså selve tilbudet er dårlig, altså selve ytelsen er dårlig, men beskrivelsen, det er dette med at det er ustrukturert, vanskelig å finne fram, at det inneholder uklarheter som ikke er tilstrekkelig til å medføre avvisning. Da får du fort 0 poeng. Skal ha et par eksempler på det senere. Lite tilrettelagt for det som etterspørres. Mange bruker mye klipp og lim uten å sette seg godt inn i hva som etterspørres og hva man skal dokumentere. Bruker du klipp og lim? For all del, det er ikke noe i veien for det. Men sørg i hvert fall for at man bruker søkerstatt og i hvert fall fjerner navnet på tidligere oppdragsgivere i tilbudet sitt, sånn at det er mindre åpenbart da, at du har klippet og limt. Vi skal ta et eksempel her på en sånn type, dette er tildelingskriterium på service som er klippet ut fra en konkurranse. Dette gjelder vel, om jeg ikke husker helt feil, så gjelder det levering av mat til storhusholdning, om jeg ikke husker helt feil. Så her står det altså, på service, vektet med 30% altså. Tilbyder skal beskrive hvilken helhetlig service man tilbyr kunden, herunder hvordan man følger opp de forskjellige samkjøpspartnerne, altså her er det tydeligvis flere kommuner som har gått sammen, kontraktsansvarlig for eksempel ved besøk. Tilbyder skal også beskrive hvordan man bistår kunden med å, og så er det listet opp noen kulepunkter her, noen sånne stjerner. Velge riktig produkt for målgruppen, løse eventuelle utfordringer, hjelpe kunden til bedre lagløsninger, e-handel, kursopplegg, bestillingsløsninger, og så har du slengt på en litt annet på slutten der. Og for å besvare et kriterium som dette her, ja, så må man rett og slett sette seg ned og plukke kriteriet fra hverandre, stikkord for stikkord. Man kan også fiske fram noen sånne pain points med tanke på tidligere kontrakt for eksempel. Vi kan jo lese her under kulepunkt nummer 2, løse eventuelle utfordringer i kontrakten, herunder avvikssystem og hvordan avvik håndteres. Dette eksempelet her, så ville jeg kanskje tatt en kikk på Doffin og sett hvilken leverandør som vant denne konkurransen før, eller kanskje du allerede vet det. Kan det kanskje lukte litt sånn at de ikke er helt fornøyd med forrige leverandør, at forrige leverandørens avvikssystem ikke var tilstrekkelig godt. Så her er det
så her det viktig for deg som leverandør at du i hvert fall beskriver dette med avvikssystem, hvordan avvik håndteres, og så videre. Altså alle punktene må besvares konkret, punkt for punkt. Og hvordan du skal gjøre det, skal man lage et dokument, skal du svare i en tabell som oppdragsgiveren har lagt ved. Igjen, da må du lese konkurransegrunnlaget nøye og finne ut om hvorvidt det stilt spesifikke krav til utforming av tilbudet. Hvis ikke stilt spesifikke krav, så det min anbefaling at man oppretter et eget dokument som heter svar på tildelingskriteriene. Og så skriver man, lager man overskrifter per kriterium, og så deler man inn i punkt for punkt for punkt for punkt. På den måten så det mye enklere for den stakkars innkjøperen, eller de innkjøperne som skal evaluere tilbudene og finne fram til riktig informasjon. Et sånn konkurranse som dette her, det lukter at det forskjellige, det mange såkalt samkjøpspartnere, kanskje mange bestillere, så det kanskje kjøkkenansvarlig rundt omkring på forskjellige kjøkken som også skal være med og evaluere tilbudene og se hva leverandørene har svart. Så det ekstra viktig at man får fram beskrivelsene godt nok, slik at alle, og det enkelt å lese besvarelsen. Her det også en spørsmål, hvordan skal man presentere løsningen man tilbyr? Dette eksempelet en blanding av en kravspesifikasjon og en beskrivelse av hvilke momenter man evaluerer på kvalitet. Jeg har plukket bare en liten del av kravspekken. Men som vi ser, det noen krav som står med skal, ergo så betyr det, så det et skal-krav. Og det står første kravet, leverandøren skal skissere en løsningsarkitektur. Her har leverandøren skrevet det vil leveres ved kontraktsinngåelse. Leverandøren skal lage en opplæringspakke. Ja, vi kan tilby kurs etter kundens ønske. Leverandøren skal støtte for de vanligste autentiseringsmekanismer. Støttes. Ganske kort beskrivelse på de forskjellige kravene. Der som innkjøper så må man vurdere okay, i hvilken grad egentlig kravet dokumentert godt nok. Står støttes, det godt nok til at jeg kan vurdere om løsningen faktisk oppfyller kravet. Her har vi konkurrenten. På første punkt så har han, eller de har skrevet en kort beskrivelse med beskrivelse av disse kontrollerne og med modellnummer og litt om kapasitet. De har laget en kort løsningsskisse. Og for de IT-gutta i kommunene som skulle vurdere denne besvarelsen, så det klart at denne besvarelsen her gir en helt annet inntrykk av leverandøren enn denne besvarelsen her. Så hvordan du presenterer og hvordan du besvarer kravet, det sier også litt om, det sier både noe, det gir innkjøperen både et førsteinntrykk av deg som leverandør, det gir også et inntrykk av hvorvidt du faktisk har forstått oppdragsgivers ønsker og behov, da, for å si det sånn. Og så det dette med klare og tydelige svar. Jeg nevnte tidligere på en forhold tidligere her, hvis det uklart hva leverandøren mener, så kan det medføre null poeng. Og der handler det om å svare klart og tydelig, og konkret og tallfeste løsninger. For å ta et eksempel, her det snakk om leveringstid. Ikke så uvanlig på levering av dingser og duppedingser, eller produkter og ting. Her skriver leverandøren på leveringstid at leveringstiden 2-7 dager, avhengig av lagerstatus hos våre underleverandører. Det et helt legitimt på en måte forbehold å ta, da, fordi at som leverandør så det vanskelig å forplikte seg til noe som du ikke har kontroll på. Men som innkjøper så kan man ikke gi dette noen annen score, annet enn at man vurderer det basert på 7 dagers leveringstid. For det egentlig bare 7 dager som garanteres i dette tilfellet her. Og status hos underleverandør, det en størrelse som fullstendig irrelevant for innkjøperen. Han forholder seg kun til de tallene som står der. Andre ting, unngå forbehold eller ukjente forutsetninger, eller introdusere priselementer som det ikke finnes noe system for å vurdere. Igjen så må du lese kriteriene godt. Hva står det under kriteriepris? Hvilke forhold det innkjøperen har tenkt å vurdere? Og for eksempel dette med garanti, altså et
Så et viktig moment I mange leveranser. Og her en leverandør som skriver, garantien inntil 5 år, og så slenger man på forutsette vedlikeholdsavtale som prises på etterspørsel. For innkjøperen så det fullstendig ukjent hva denne vedlikeholdsavtalen koster. Kanskje en sånn vedlikeholdsavtale så dyr at prisen på produktene plutselig blir irrelevant. Så hvordan skal dette vurderes? Det null poeng? Ja, det kan fort si at du får null poeng på en sånn, på et sånt vilkår. Reisekostnader kommer I tillegg. Fort gjort å slenge på det hvis man har en tjeneste eller at leveransen har et element av reise. Så, og hvis oppdragsgiveren ikke har oppgitt eller lagt til grunn noe system for å evaluere reisekostnader, ja, hvordan skal man da oppgi reisekostnader? For man vil jo gjerne ha betalt for den tiden og de kostnader man har. Så det å vurdere reisekostnader, det nesten, det veldig vanskelig for innkjøperen å vurdere reisekostnader. Her bør du som leverandør også være litt oppmerksom på konkurransegrunnlaget og prisskjema. Hvilken grad det tatt høyde for nettopp reisekostnader I prisskjema. Det ikke gjort det, ja, da bør du kontakte oppdragsgiveren og innkjøperen og spørre ja, hvordan har du tenkt å evaluere reisekostnader. Har dere noe system for å sammenligne reiser fra et firma som holder til 50 kilometer unna, kontra et firma som holder til 5 kilometer unna. Og det å bare skrive et sånt setting som dette her, det hjelper innkjøperen veldig lite. Du må I hvert fall I det minste skrive hvor du reiser fra, hvor lang tid det tar å reise fra og til dit du skal. Altså hvor mange reiser blir det I løpet av for eksempel et år? Kommer det timepris I tillegg til kilometerkostnader? Bruker man statens standardavtale eller statens standardsatser? Hva som helst. Det må I hvert fall komme klart og tydelig frem. Vi hadde et eksempel, det var noen kommuner oppe I Gudbrandsdalen. Flott oppe I Gudbrandsdalen, men det mye fjell og daler og kriker og kroker, lange avstander. Og da var det en leverandør da, som sa I tilbudet sitt at, jo, altså, for å ta et steg tilbake, I prisskjema så var det angitt at leverandøren skulle oppgi reisekostnader til hvert enkelt sted. Det var snakk om service på og kontroll på brannvarslingsanlegg. Og da var det en leverandør som tenkte at ja, dette drar jo opp prisen fryktelig, slik at de skrev at vi vil forsøke å kombinere reisen til forskjellige kunder, slik at reisekostnadene holdes så lave som mulig. Det jo godt tenkt. For all del, utfordringen for oppdragsgiveren var bare at jeg som oppdragsgiver, eller han som var oppdragsgiver og skulle evaluere tilbudene, det var umulig for han å vite I hvilken grad det fantes andre kunder å dele kostnader med, og hvor ofte det eventuelt ville skje. Så I en sånn situasjon så ville det være vanskelig for innkjøperen å vurdere de konkrete reisekostnadene. Og det klart I en sånn serviceoppdrag som dette her, så vil reisekostnader utgjøre en ganske stor andel av totalprisen. Vi hadde et annet eksempel også, det var en kommune som skulle ha rammeavtalt på advokattjenester. Og det var et advokatfirma som hadde kontor både I Oslo og I Bergen. Og de skrev der også at reisekostnader kommer I tillegg, basert på en halv timepris og kilometergodtgjørelse sånn og sånn, og andre dokumenterte kostnader. Og det var jo veldig bra, bortsett fra at de hadde ikke skrevet noe om hvorvidt advokaten kom til å reise fra Oslo eller Bergen. Slik at I den situasjonen så tok oppdragsgiveren utgangspunkt I at man beregnet prisen fra Bergen, og så beregnet man prisen fra Oslo, og så brukte man, la man til grunn den høyeste reisekostnaden. Slik at man ikke kom opp I noen overraskelser. Jeg kan også nevne en annen historie fra en kommune som skulle prosjektere en skole. Ganske stort prosjekteringsoppdrag som... Og det var litt sånn innovativt også, så mye spennende arkitektmat. Og de fikk tilbud fra både det lokale arkitektfirmaet, pluss firma fra Oslo, pluss et firma fra Island. Og firma fra Island, de hadde topptrente arkitekter, holdt jeg på å si. De var topptrente eller ikke, det vet jeg ikke, men I hvert fall svært høy kompetanse. Utfordringen der var at oppdragsgiveren hadde ikke lagd noe system I prisskjema som gjorde at leverandørene kunne prise reise. Slik at
et møte fra den islandske arkitekten og et møte gjennomført av den lokale arkitekten. Det var ikke noe system i kontrakten for å håndtere sånne ting, eller i konkurranse for å håndtere sånt. Islandske firma var toppkvalifisert, de var kjempeflinke, de hadde også mye lavere priser, og så stakk de av med kontrakten. Selvfølgelig til den lokale leverandørens store forargelse. Fordi at dersom oppdragsgiveren faktisk hadde lagt til grunn en eller annen form for reisekostnad, knyttet til for eksempel møter, ja, så hadde jo den lokale leverandøren stilt mye, mye sterkere. Så det er noe å huske på, noe å tenke på. Det er mye å tenke på. Ikke bare du som leverandør skal tenke på hva du svarer, men tenk også på grunnlaget. Altså prøv å sette deg litt i innkjøperens stol. Hvordan skal han evaluere forskjellige kreative løsninger som konkurrenten din kan komme med? Eller som kanskje du kan komme med. Når det gjelder dette med referanseoppdrag, så er det også et tema som kan gjelde både når det gjelder kvalifikasjonskrav i bedriften. Det kan også gjelde kompetanse på CV-er. Kompetanse, altså CV på dedikerte ressurser. Så dette blir på en måte litt sånn litt blandet, men og det kommer også litt an på hva slags type konkurranse det er, hvor stor er kontrakten, er det ESPD-skjema som skal fylles ut for eksempel, så er dette med dokumentasjon på referanseoppdrag kanskje litt mindre ja, dokumentasjonen du sender inn, den er jo i prinsippet, skal i prinsippet være ESPD-skjema. Ergo så er det ikke alltid like mye rom for å beskrive referanseoppdrag på EØS-anskaffelser. Men det kan være relevant allikevel. Men det har jo en viss overføringsverdi også. Spørsmålet er jo, hva er det som er relevant når vi snakker om relevante erfaringsprosjekter? Det kan også handle om kompetanse på CV-er, kompetanse til CV-er. Hva er det som er relevant? Og med relevant så tenker jeg på, hva er det i dine referanseprosjekter som kan knytte være relevant der i forhold til det oppdraget du skal levere tilbud på? Har oppdraget, altså har det noenlunde samme funksjon, er det noenlunde samme fagområde? Noenlunde samme omfang i størrelse, det sier noe om hvorvidt firmaet ditt har faktisk kapasitet, eller dere som leverandør har kapasitet til å håndtere den type størrelse på prosjekt. Er det noenlunde samme type oppdragsgiver? Hvor viktig det er, det varierer jo, men tilbake til denne lederutviklingsprogrammet som jeg nevnte her i stad, hvor det var viktig for oppdragsgiveren å vite at oppdragsgiveren på referanseoppdragene også var en kommune. Det er også gjerne slik at mange offentlige innkjøpere i kommunal og statlig sektor, de føler seg litt unike. Slik at hvis du skal levere tilbud på et kommunalt oppdrag, så vil det kanskje føle litt mer gjenkjennelse i referanseoppdrag som også er levert til andre kommuner. Så det handler litt om denne gjenkjennelseseffekten. At man kjenner til hvilke utfordringer man kommer opp i, enten når det gjelder leveransen, og at man har noenlunde samme type omgivelse, for å kalle det, bruke omgivelse på en sånn samlebegrep, men regelverk, infrastruktur og så videre. For å ta et eksempel på, igjen knyttet til arkitektoppdrag, da. Og det er jo dessverre sånn at det er mange som bommer på helt grunnleggende ting når det gjelder dette med referanser. Og her har vi en konkurranse hvor dette var tildelingskriterium som var knyttet til kompetanse hos tilbudte ressurser. Nei, det var det ikke. Det var neste fall, unnskyld. Dette er referanse knyttet til kvalifikasjonskrav. Det er det. Og kvalifikasjonskravet var at man skulle dokumentere minimum 3 tilsvarende oppdrag siste 3 år. Og de hadde laget en sånn tabell som dette her, og mange leverte jo da enkel beskrivelse. Jeg hadde forresten et firma på tråden her for en stund siden som
leverte heiser, og de skulle levere tilbud på et svært prosjekt, og de hadde lagt ved dokumentasjonen på rulletrapper i stedet for heiser. Ja. Et annet firma, i stedet for å fylle ut en sånn enkel tabell, så dette er en konkurranse som, som dreier seg om et sentrumsutviklingsprosjekt opp i en liten by i, inn i innlandet vårt. De hadde en, et, sentrums, et bysentrum som hadde utviklet seg rotete over mange år, så de hadde bestemt seg for at nei, nå skal vi ha med en rydde opp her, vi skal lage en, ordentlig sentrumsplan, og skal bli fint ordentlig i sentrum. Og da var det en leverandør som hadde lagt ved dette oppsettet her. De hadde plukket ut noen bilder, en kort beskrivelse av de forskjellige prosjektene de hadde levert. De hadde også fått med hvilke små utfordringer de hadde kommet opp i, og så videre. Størrelsen på prosjektene, og litt om nettopp hva oppdragene dreide seg om. Og når evalueringsgruppen så dette her, kontra en sånn enkel tabell som dette, så er det klart at en sånn beskrivelse, det gir jo plutselig litt mer mersmak. Da får man inntrykk av at dette er en leverandør som vi faktisk har lyst til å inngå kontrakt med, for at her har vi en leverandør som åpenbart har kompetanse innenfor området. Men legg merke til, dersom det står i konkurransegrunnlaget og anbudsdokumentene om det finnes noen begrensninger med hensyn til dokumentasjonskravene. Kanskje oppdragsgiveren har skrevet at du kun skal fylle ut en enkel tabell? Ja, så skal du gjøre det. Hvis det ikke står noen spesifikke begrensninger, ja, så kan du være litt mer kreativ og gi litt mer kjøtt på beinet, for å si det sånn. Men sjekk dokumentasjonskravene om det finnes noen eventuelle begrensninger i dokumentene i konkurransegrunnlaget. Ja, men da tenker jeg vi tar en beinstrekk igjen. Vi skal snakke nå om, nå skal vi komme på et tema som jeg vet mange også er litt nysgjerrige på, dette med CV'er. Hva skal stå i CV'ene, hva er det som er viktig å ha med? Så at vi, en liten cliffhanger der, vi tar en pause frem til klokken 2, så da er vi strekket på beina og finner litt mer din prefererte energidrikk frem til da. Så vi begynner på en klokken 2 altså.
har klokken min passert 14.00, så da begynner vi på igjen. Før vi går videre, så har det dukket opp et spørsmål I pausen her. Spørsmålet går ut på om oppdragsgiver forpliktet til å ta kontakt med alle de oppgitte referansene. Det faktisk et veldig godt spørsmål, men igjen så kan jeg ikke gi noen konkret fasit, men det noen to forhold som vi først må avklare. For det første det referanser med hensyn til kvalifikasjonskravene, eller det referanser I forhold til tildelingskriteriene. Forskjellen den at når man skal bruke referanser på tildelingskriterier, så jo det ting man skal sette en poengscore utifra. Og da må innkjøperen kontakte referanser for å ha noe grunnlag for å sette en score. Tilbake til denne gravmaskin-entreprenørkonkurransen som nevnte tidligere I sted. Det er ikke tilstrekkelig at han bare forholder seg til de han selv kjenner. Noen ganger så sier de da at de kommer til å kontakte tre referanser, og da må de kontakte tre referanser. Jeg vet av egen erfaring at det å innhente referanser, det et forferdelig hassle, for det så ofte vanskelig å komme I kontakt med referansene. Ofte så svarer de også veldig forskjellig, så at det å bruke referanser I evaluering, det faktisk ganske vanskelig. Når man snakker om referanse på kvalifikasjonskrav, så jo ikke det noe som skal evalueres utifra at oppdragsgiveren på et eller annet vis må vurdere, gjøre en sannsynlighetsvurdering om hvorvidt det du har beskrevet I tilbudet korrekt eller ikke. Hvis du har oppgitt, hvis oppdragsgiveren sitter der og ser at du har oppgitt tre referanser, du har oppgitt navn på kontaktpersonen, kanskje til og med telefon og e-post, så vil nok de fleste innkjøpere tenke som så at kravet oppfylt, og du kanskje også har beskrevet leveransen tydelig nok. Da. Så fort innkjøperen blir usikker på om det du har beskrevet tilstrekkelig til å vurdere om du faktisk kvalifisert, ja, så kan han fort ta kontakt med referansene. Så det ikke nødvendigvis slik at han forpliktet til å kontakte referansene, I hvert fall ikke på kvalifikasjonskrav. Men det kan jo fort skje at han faktisk vil gjøre det likevel, dersom han litt usikker. Og så det jo blitt et spørsmål nå, det dukket opp I etterkant av dette personverndirektivet, hvorvidt oppdragsgiver faktisk kan kreve at du oppgir navn og telefonnummer og e-postadresse til referansene. Og mange mener at nei, det du faktisk ikke forpliktet til å gjøre, men at man kan I stedet skrive at kontaktinformasjon oppgis på forespørsel, for eksempel. Så svaret på spørsmålet ditt ja, egentlig. Det kommer an på hva man evaluerer, hva man vurderer, om det tildelingskriterier eller om det kvalifikasjonskrav. Så det ikke noe sånn automatisk forpliktelse I at han må kontakte alle referansene. Det ikke det. Ja, da går vi videre på tema som gikk på relevant kompetanse knyttet til tilbudet, og da snakker vi først og fremst om CV'er og de tilbudte ressursene I prosjektet eller I oppdraget. Jeg bruker prosjektet som et samlebegrep, det kan være et konsulentoppdrag, det kan være et byggeoppdrag, det kan være support I forbindelse med produkter og så videre. Sånn hovedtrekk, med mindre du leverer tilbud på en helt identisk vare eller identisk tjeneste I alle konkurranser du deltar I, på sånn generelt grunnlag, så vil jeg anbefale at man ikke bruker en sånn type en generell CV for alle tilbud. Og når jeg tenker på en generell CV, så tenker jeg på at du lager en sånn type master-CV som du bare slenger ved alle tilbud. Anbefalingen min er at du tilpasser CV'en til de oppdraget du faktisk leverer tilbud på. Unntaket dersom alle leveransene dine like, da. Og alle oppdragsgiverne like. Men utover det så det ofte slik at de forskjellige
oppdragsgivere og forskjellige innkjøpere, de har de vektlegger kanskje litt forskjellige ting. Så derfor så mener jeg at CV'en bør være til noenlunde tilpasset de forskjellige oppdragene, at de referanseprosjektene du oppgir i CV'en din, at de relevante i forhold til det oppdraget du faktisk leverer tilbud på, at du ser at du vurderer en overføringsverdi mellom referanseprosjektene dine og det prosjektet du leverer tilbud på. Sertifiseringer, kurs og spisskompetanse, sånne ting, det viktig å få med. Sertifiseringer og spesialkurs som relevant, det kan være nok til å gi deg ekstra score. Det kan være det som gjør at CV'en din får 10 poeng i stedet for bare 8 poeng, for eksempel. At det noenlunde ryddig oppsett, lett å finne fram det som interessant. Jeg har ikke en sånn The Ultimate Sing and Dancing CV som på en måte kunne være sånn master mal som den beste, men i hvert fall få fram dette med spisskompetanse og særlig relevant kompetanse, sertifiseringer og kurs og sånne ting, det er også viktig at du får fram det. Ting som sivilstand, barn, hobbyer, verv, det har ingenting i en anbuds-CV å gjøre. Det kan du bare hoppe elegant over. Unntaket er verv. Hvis du har noen type verv i bransjeorganisasjoner, ja, så kan det være aktuelt å ha med, fordi at det viser på en måte at om det ikke kan gi deg noe ekstra score, så gir det allikevel en litt ekstra, kall det gjerne pondus, da, at du har liksom litt status innenfor bransjen din. Så det kan du gjerne ha med. Men ellers så ting som at du er leder for trener for håndballaget, for eksempel, det er i de aller, aller fleste tilfellene fullstendig irrelevant i en anbudskonkurranse. Skal vi se. Ja, igjen må du sjekke konkurransegrunnlaget i Norge, for hvis det står spesifikt i konkurransegrunnlaget at CV'en skal være på maks 2 sider, ja, da må du forholde deg til at den skal være på maks 2 sider. Du bør kanskje da unngå å skrive med fontstørrelse 6 for å få plass til alt mulig, men sørg for at du forholder deg til de begrensninger som eventuelt oppgitt i konkurransegrunnlaget. Og hvis oppdragsgiveren har lagt ved en CV, en mal for CV som du skal fylle ut, ja, så anbefaler vi at du bruker den malen som oppdragsgiveren har lagt ved. Det blir jo litt klipp og lim, men igjen, så det å gjøre som du får beskjed om, det gir innkjøperen et inntrykk av at du faktisk i stand til å lese oppgaven og forstå hva som er beskrevet i konkurransegrunnlaget. Vi kan ta et eksempel fra et arkitektoppdrag fra en ny skole. Her skulle oppdragsgiver altså bygge ny skole, og de skulle ha igjen, var det snakk om arkitekter og folk som skulle prosjektere. Og de hadde lagt hele 40% vekt på kompetanse og erfaring. Begrunnelsen for å bruke såpass høy prosentvis vekt på kompetanse og erfaring var at de mente at dersom de hadde folk som virkelig hadde peiling på å tegne skoler, så mener de at da var de villige til å betale en god del ekstra for det i forhold til den som ikke er like god på å tegne skoler, for å si det enkelt da. Men det står her klart og tydelig at det skal dokumenteres med relevant CV, med referanseliste, med oppdragsgiver, type oppdrag, størrelse og leveringstidspunkt. Og her snakker vi altså om den enkelte personen som skal jobbe, altså hvilke oppdrag var det du som person har jobbet med i din karriere. Så videre at erfaringen vurderes ut fra fagpersonens erfaring med oppdrag tilsvarende kompleksitet, størrelse og omfang. Igjen så får du her noen stikkord da, med tanke på hva slags type oppdrag du bør ha med i referanselista di. En som da legger ved en helt sånn generell standard-CV, hvor det inneholder alt fra kjøpesenter, gjenvinningsstasjoner, legekontorer og barnehager og så videre. Nevnte arkitekter har lett for, og mulig at det sitter noen arkitekter og hører på der, da, men bare sånn personlig erfaring, så ser vi ofte at arkitekter har lett for å legge ved alle mulige slags sånne studieturer til Italia og så videre. Det er ikke alltid at det er like relevant.
Tilbyde B. Han har lagt seg i lesten, holdt jeg på å si, og spesialskrevet en CV og plukket fram de skolene som av forskjellig størrelse som var relevante på hans referanseliste. Det ikke noe tvil om at leverandør B får bedre score her. Så tenk overføringsverdi. Hvor relevant er referanseprosjektene dine? Ja, og så kommer vi litt over på dette med organisering og effektivisering av tilbudsprosessen. Her har jeg ikke tenkt å si så fryktelig mye, egentlig. Det helt åpenbare, det jo helt idiotisk åpenbart, men det er nok sånn hos de aller fleste, tror jeg, at man starter alt for sent. Så det å starte i god tid, og lage gode sjekklister, lese underlaget nøye og grundig, og begynne å stille spørsmål til oppdragsgiveren i god tid, og lage sjekklister, det er viktig. Det ingen leverandører som hele tiden, altså de leverandørene som ofte vinner anbud, de bruker ikke skippertak-metoden. De har jobbet strategisk og konkret med hver enkelt besvarelse, helt fra det blir kunngjort til tilbudsfristen går ut. Det er også viktig å bestemme tidlig hvem som skal beskrive og hvem som skal besvare hva. Er du alene eller er du bare et par stykker, så er det greit. Da er det ikke så veldig mange å velge mellom. Men i hvert fall sørg for at de som skal bidra inn i tilbudet sitt med tekniske beskriver for eksempel, at de har konkrete tidsfrister å jobbe ut fra. Og som et litt tips, prøv å holde tilbudsfristen hemmelig. Eller sett heller en frist som er noen dager før tilbudsfristen, så at du har tid til å se gjennom ting og tid til å korrigere ting. Kanskje man også bare har et par milepæler et par uker før tilbudsfristen, eller minst en uke før tilbudsfristen, slik at man kan gjøre korrigeringer underveis. Og her har vi, dere har fått en link til kursdokumentasjonen. Hvis dere klikket dere inn på den linken i går, så kan det tenke seg at dere fikk feil presentasjon, altså den presentasjonen jeg går gjennom nå. Klikker dere inn på den linken nå, så vil dere se at den presentasjonen her det er den jeg går gjennom nå. Og der vil dere også finne dette skjemaet her. Dere vil også finne en god del andre type dokumenter og sjekklister på den linken. Men jeg anbefaler jo at man går gjennom sjekklistene tidlig og setter seg ned og lager en god plan for tilbudsprosessen. Ja, da håper jeg at dere har fått noen gode tips til å skrive tilbud. Håper dere har noen knagger og henge ting basert på egen erfaring også. Vi legger egentlig selve tilbudsbesvarelsen bak oss nå, for nå går vi over på noen andre temaer, litt mer sånn formelle temaer for å kalle det det. Noen som lurer på er det tilbudet jeg leverer inn et bindende tilbud, og det korte svaret på det er ganske enkelt ja. Så fort tilbudsfristen har passert, så er tilbudet ditt bindende. Du kan ikke trekke tilbudet tilbake, og du kan ikke endre det. Så det er det korte svaret. Dersom du ønsker å trekke tilbake tilbudet, så må du altså gjøre det før tilbudsfristen går ut. Og da må du logge deg inn i KGV-systemet, enten av meg selv, eller hva som EU-supply eller Visma, eller hva det måtte være, og enten slette tilbudet, hvis det finnes muligheter for det, eller bare levere et nytt, tomt tilbud, slik at du ikke har noen dokumenter liggende inn hos leverandøren. Og du må også ta høyde for eventuelle regnefeil. Det er du som leverandør som er ansvarlig for at dokumentasjonen du har sendt inn, enten det er priser eller andre ting, at den er korrekt og at den er fyldig nok. Vi hadde, begynner å bli ganske mange år siden nå faktisk, jeg husker ikke riktig årstallet, men det var en del kommuner som skulle, var jeg som gjennomførte konkurransen, det var en del kommuner som skulle bygge ut trådløst internettilgang til innbyggerne. Og han, IT-sjefen, hadde vært på noen konferanser og
forelsket seg i en spesiell teknologi som han gjerne ville bygge ut. Og vi publiserte konkurransen og fikk tilbudene inn, og det var alt var veldig bra. Vi har laget et prisskjema som leverandøren skulle fylle ut. Prisskjema var delt inn i forskjellige kommuner, og vi hadde et regnark da, som summerte opp alle de andre arkene. Og så evaluerte vi tilbudene, vi kom frem til en vinner, og vi satt i kontraktsmøte med leverandøren. Og han måtte da litt beskjemmet innrømme at han hadde oppdaget at den prisen de hadde fylt inn i oppsummeringsarket, de hadde for sikkerhets skyld fjernet formelen som lå der, den prisen de hadde fylt inn, den var for kun 3 av 4 kommuner. Så da fikk oppdragsgiver altså en kommune gratis på det tilbudet der. Det var også en annen leverandør som var på kurs hos meg som fortalte at konkurrenten deres hadde levert tilbud til forsvaret på kaffe. Og der hadde oppdragsgiveren bedt leverandøren om innpris pluss påslag. Der hadde leverandøren regnet feil og regnet rabatt. Og høyregod så tappte de penger på hver eneste kilo med kaffe de leverte. Men de vant selvfølgelig, for de handlet jo rasende mye billigere enn de andre tilbyderne. Og på grunn av at tilbudet er bindende, så kunne de heller ikke trekke seg fra konkurransen. Sånn endte det. Så tilbudet er bindende, og det er bindende i den perioden som oppdragsgiver oppgitt som vedståelsesfrist. Det er viktig å huske at vedståelsesfrist, det er den perioden hvor tilbudet ditt er bindende. Ofte så står det kanskje, det står i forskriften at vedståelsesfristen skal ikke settes lenger enn det som er nødvendig, men med tanke på hva som er nødvendig, så vurderer oppdragsgiveren hvor lang tid de kommer til å evaluere tilbudene og så videre. Ofte 3 måneder brukes, og dersom det ikke er oppgitt noen vedståelsesfrist, ja, så skal regnes en frist på 30 dager fra tilbudsfristen har gått ut. I praksis så betyr vedståelsesfristen 2 ting. For det første, tilbudet ditt er bindende fram til vedståelsesfristen. Etter vedståelsesfristen har oppdragsgiver strengt tatt ikke noen tilbud igjen, fordi at da har fristen gått ut. Det som imidlertid kan skje, det er jo at oppdragsgiver blir forsinket i evalueringen. Det skjer ting underveis som gjør at ting tar lengre tid enn nødvendig. Og så kommer man kanskje fram til kontraktstildelingen, og så finner man ut at for svingene vedståelsesfristen har gått ut. Og hva skal vi gjøre for noe da? Da finnes det muligheter for oppdragsgiveren å kontakte leverandørene og spørre hvorvidt de ønsker å forlenge fristen eller ikke. Leverandørene kan da vurdere om de ønsker å forlenge fristen. Hvis du sier nei, så er du i prinsippet ut av konkurransen. Oppdragsgiveren vil da måtte evaluere de tilbudene som står igjen. Hvis du velger ja, så vil oppdragsgiveren ofte si det at spørre om du ønsker å vedstå tilbudet ditt for eksempel 1 uke til, eller 2 uker til, kanskje opp til 1 måned til. Forutsetningen for at han har lov til å gjøre dette her, det er at oppdragsgiveren, spør alle leverandørene som har levert inn tilbud. Det holder ikke bare med én. Det var en klagesak i KOFA her for en stund siden, hvor oppdragsgiveren havnet i nettopp en slik situasjon at han satt og skulle tildele konkurransen. Og så like før han trykket på knappen, så oppdaget han det at her har jo vedståelsesfristen gått ut. Så vi kontakter den leverandøren vi har valgt og spør om de ønsker å vedstå tilbudet sitt. Og det gjorde leverandøren. Og oppdragsgiveren tenkte at ja, men da var alt greit, og sendte ut tildelingsbeslutning. Problemet var bare det at reglene sier at oppdragsgiveren skal forespille alle leverandørene, og det er ikke nok med bare den som man har tenkt å inngå kontrakt med. Så derfor så fikk oppdragsgiveren smekk på lanken på grunn av det. Tilbudsbrevet. Mange som stusser på dette med tilbudsbrev. Tilbudsbrevet i sin som sådan begynner kanskje etter hvert å gå litt ut på dato. I all den tid ting skal signeres elektronisk ofte. Men likevel så er det gjerne slik at mange oppdragsgivere sitter igjen i gamle rutiner knyttet til akkurat tilbudsbrevet. For de mener at nei, et tilbudsbrev det skal følge med
følge med tilbudet. For de tenker som sagt, tilbudsbrev, det det som gjør tilbudet bindende. Det ikke nødvendigvis det, men det sitter litt i ryggraden på mange innkjøpere. Så sjekk konkurransegrunnlaget nøye igjen. Det viktig å lese konkurransegrunnlaget. Står det der spesifikt at det skal leveres et tilbudsbrev, ja, så må du levere et tilbudsbrev. Hvis oppdragsgiveren også har lagt ved en mal for tilbudsbrevet, så anbefaler jeg også at man bruker denne malen og ikke sender sitt eget, sin egen versjon. Igjen, dette begrunner jeg med det at, at det gir et inntrykk overfor oppdragsgiveren at du faktisk i stand til å lese oppgaven og lese og forstå konkurransegrunnlaget. Men det som viktig å huske på dersom det kreves at tilbudsbrevet skal signeres, det at det faktisk signeres av en person som har fullmakt til å forplikte selskapet økonomisk. Spørsmålet man da fort stiller seg, ja, må det da være daglig leder? I så fall så bør jo daglig leder signere. Har du en key account manager eller en salgsjef som har en fullmakt, ja, så kan salgsjefen eller key account manageren høyst sannsynligvis også signere tilbudet. I slike tilfeller så kan det kanskje være smart å legge ved en sånn fullmakt, slik at oppdragsgiveren føler seg trygg på at tilbudet faktisk signert. Det faktisk beskrivelser i regelverket som sier at oppdragsgiver kan avvise et tilbud som ikke anses bindende, og et tilbud kan anses som ikke bindende dersom det ikke signert av en person med prokura. Og mange oppdragsgivere, de setter seg da og ser på firmatesten, sjekker om hvem som står som med prokura i firmatesten, og sjekker da i forhold til tilbudsbrevet og ser om det samme person. Så vær litt obs på dette her. Mange leverandører, de forteller meg at kammen vår har signert tilbud i alle år, og det har gått helt fint, og det gjør det sikkert. Det gjør det sikkert også i fremtiden. Men du kan risikere å komme borti en innkjøper som litt ekstra vrang, og som veldig obs på, veldig nøye på dette med at tilbudsbrevet signert av en person som faktisk har fullmakt. Hvis det ikke følger med noen mal på tilbudsbrev, hva skal du gjøre for noe? Jo, da må du sette deg ned og lage ditt eget brev. Det som viktig å få med å bekrefte at konkurransegrunnlaget og alle vedlegg lest og forstått. Du bør også bekrefte at du ikke har noen avvik eller forbehold. Dersom du har avvik eller forbehold, ja, så må du beskrive de tydelig, og så for all del også sørge for at de kan kostnadsberegnes på noe vis. Du kan gjerne henvise i tilbudsbrevet, henvise til beskrivelsen av avvikene og forbeholdet i tilbudsbesvarelsen andre steder, men i hvert fall gjør det klart og tydelig hvilke forbehold du eventuelt har i selve tilbudsbrevet, særlig, ja, spesielt fordi at mange oppdragsgivere de ser på en måte som tilbudsbrev på som det bindende dokumentet, da, for å si det sånn. Også viktig at du bekrefter vedståelsesfristen, og bedriftsnavn med orgnummer og kontaktansvarlig og så videre, også greit å ha med, dersom det en annen person enn særlig hvis det en annen person enn den som har levert tilbudet gjennom meg selv. Du kan også ta med litt sånn kort beskrivelse av firma, størrelse, antall ansatte, kvalitetsrutiner, hvor hovedkontoret ligger, ja, og sånne ting. Pass på at tilbudsbrevet ikke blir alt for langt, da. Hvis det bare er et sånt type formelt brev, så bør ikke det være 20 sider langt. Du holder bare med en kort innledning, og så utgjør på en måte tilbudsbesvarelsen selve tilbudet. Og så er det dette med elektronisk signatur, ja. Hvem skal signere elektronisk og hvordan? Og da er det hovedprinsippet slik at en elektronisk signatur, den erstatter den signaturen som man setter på tilbudsbrevet med pen og stempel. Så sånn sett så har ikke den elektroniske signaturen noen annen funksjon enn det signerte, altså den kulepen-signaturen på tilbudsbrevet. Så men altså til tross for at det krever elektronisk signatur, så er det mange oppdragsgivere som så i tillegg da krever et signert tilbudsbrev. Hvorvidt du må signere tilbudet elektronisk eller ikke, det bestemmer oppdragsgiveren selv når han lager og registrerer og publiserer konkurransen. Igjen, som jeg snakker for Marcel sin del, i Marcel så er det en egen avhukning hvor man aktiverer krav til elektronisk signatur. Og
Hvis det stilles krav til elektronisk signatur, og du av en eller annen grunn ikke har muligheten til å signere elektronisk, kanskje du har glemt en bank-ID-brikken din hjemme, kanskje du, direktøren er på reise, eller hva det måtte være, så må du kontakte innkjøperen i god tid og spørre hvordan du skal håndtere det. Ofte så kan det, man kan gjerne finne andre løsninger. Og i meg selv så er det en funksjon hvor innkjøperen kan ta bort kravet til elektronisk signatur på enkeltleverandører. Vi anbefaler uansett å teste signaturen i god tid før fristen. I meg selv så finnes en egen funksjon for å teste den signaturen. Og meg selv støtter også BankID på mobil, bypass, og det finnes også en type ansattsertifikat og virksomhetssertifikat. Igjen, hvem skal signere elektronisk? Sånn, og som hovedprinsipp, så, og her har vi dette spørsmålet dukket opp mange ganger, og vi har vært i kontakt med mange oppdragsgivere, vi har vært i kontakt med advokater, og alle gir litt forskjellige svar. Så her er det igjen vanskelig å komme med noen konkret fasit, men litt som jeg nevnte i går, jeg har ikke lyst til å gi noen fasit på noe. Jeg vil ikke at dere skal komme tilbake og si at han i Marcel sa det var sånn. Så derfor så presenterer jeg nå på en måte den strengeste vurderingen, da, den strengeste forholdet. Og det er at for at tilbudet skal vurderes som bindende og signert, så bør det signeres av daglig leder eller noen med prokura. Alternativt så kan du kanskje legge ved en fullmakt, dersom for eksempel en key account manager eller noe sånt, i stedet må signere, så legg gjerne ved en fullmakt. Sånn at du er så sikker som mulig. Men igjen, mange leverandører har kommet til meg og sagt at jo, men kammen vår har signert tilbud i alle tider, det fungerer helt fint, og det gjør det helt sikkert. Men treffer du den vrangeste innkjøperen på den vrangeste dagen, så kan du riskere at tilbudet blir avvist, dersom daglig leder ikke har signert. Er du usikker, så ta kontakt med oppdragsgiveren og spør om de aksepterer fullmakt, og de fleste vil sannsynligvis gjøre det. Og så kommer vi over på dette med begrunnelsesplikt og klagebehandling. Når oppdragsgiveren har bestemt seg for valg av leverandør, ja, så skal han sende ut en meddelelse til leverandørene, samtidig skriftlig meddelelse til alle leverandørene, om valg av leverandør. Og denne meddelelsen, det stilles noen spesifikke formkrav til dette i forskriften, og der sier det at meddelelsen skal inneholde navn på den leverandøren som har fått tildelt kontrakt. Det skal inneholde en begrunnelse for resultatet, altså hvilke relative fordeler det vinnende tilbudet har. Og det skal være skriftlig og gi samtidig til alle berørte parter. Det vinnende tilbuds relative fordeler, hvor omfattende den beskrivelsen er, det sier ikke regelverket noe spesifikt om. Det skal ikke nødvendigvis være slik at enhver leverandør kan ut fra meddelelsen finne ut nøyaktig hvilke områder de må forbedre seg til neste gang. Det er tilstrekkelig at meddelelsen beskriver det vinnende tilbudets relative fordeler, og ikke da nødvendigvis relative fordeler i forhold til tilbudet ditt. Så oppdragsgiver kan altså velge å skrive ett brev som man sender ut til alle. Man kan også velge å skrive individuelle dokumenter, individuelle brev til hver enkelt leverandør. Der er det for så vidt ingen begrensninger i regelverket sånn sett. Men det skal altså inneholde de relative fordelene, beskrivelse av de relative fordelene til det vinnende tilbudet. Da. Og hva skjer da når du mottar tildelingen? Er du fornøyd med beskrivelsen av det vinnende tilbudets relative fordeler? Hvis du ikke, så kan du jo selvfølgelig kontakte oppdragsgiveren og spørre om en grundigere begrunnelse. Du kan også, det gjør vi i vårt firma stadig vekk, be om et møte med innkjøperen, om nærmest en debrief, og spørre hvordan de har, hva de har lagt til grunn, hvordan de har evaluert, og så videre. Mange innkjøpere, de stiller gjerne opp på et møte og på en måte utbroderer litt mer da.
Så så det är absolut inte någon vägen för att be om ett möte. Ett spørsmål här om vi kan få uppgift vilka leverantörer som har fått sitt tillbud avvist. Ja, i strengt tatt så kan du det. I regelverket så är det klare krav till anskaffelsesprotokollen. Anskaffelsesprotokollen, den och regelverket så och för att ta det liksom från scratch då, anskaffelsesprotokollen, det är på något sätt ett eget dokument som egentligen kallas protokoll. Och i Marcel så är det så att den protokollen genereras helt automatiskt. Och i regelverket så står det vad vilken information protokollen ska innehålla. Och bland annat så är namnet på de avvisade leverantörerna, de ska uppges i protokollen. Så att hvis du vi kan komma strax in på detta nå, detta med insyn, men du kan också be om att få tillsänd protokollen och i så fall så vill du se vilka leverantörer som har fått sitt tillbud avvist. Du kan inte förvänta nödvändigtvis, det kommer lite an på inköparens hållningar. Du kan inte nödvändigtvis förvänta att namnet på de avvisade leverantörerna eller den avvisade leverantören står i tilldelningsbrevet. Men det ska också vara uppgitt i anskaffelsesprotokollen. Så det är förstås inte någon hemlighet vem som har blivit avvist. Men vad gör man då när man inte vinner? Alltså vinner du så är det grejt, då är det ju då ju vänta till karenstiden går ut. Kan ta det också. Karenstid, det är ju en ett begrepp som säger nå om att karenstiden, det är den perioden från tilldelningen är sänd ut fram till uppdragsgivare har lov till att skriva kontrakt. Du kan kalla en sån slags pause hvor leverandørene skal ha muligheten til å vurdere hvorvidt evalueringen har foregått på en riktig måte. Og etter FOA del 3, altså anskaffelser over EØS-terskelverdi, så skal karenstiden være minimum 10 dager. Utover det så finnes det strengt tatt ingen krav til karenstid. Altså etter FOA del 1 og del 2, så finns det ingen specifika krav till karenstiden, bortsett från att den ska vara så kallt tillräcklig. Så du behöver bruka denna karenstiden flittigt och läsa tilläggsbrevet flittigt, och så fort du får det och är du osäker på så kontakta uppdragsgivaren så fort som möjligt, be om utdjupad information. För exempel hvis du ikke er fornøyd med den responsen du får fra innkjøperen, da, så er det mulighet til å begjære innsyn. Så kommer jeg tilbake til dette med innsyn og sånt ting nå straks etterpå. Men begjæring om innsyn, det betyr altså at du ber om å få innsyn i konkurrentenes tilbud. Du kan også sende en klage til oppdragsgiveren, sende en e-post eller melding til oppdragsgiveren, hvor du påklager avgjørelsen. Og når du skriver en klage, så er det viktig at du, altså, klagen i seg selv har ingen spesifikke formkrav, men jeg anbefaler at du uttrykker deg tilstrekkelig klart til at oppdragsgiveren faktisk forstår at det er en klage. Det er mange leverandører som sender inn tilbakemelding til innkjøperen og ikke er fornøyd, hvor det ikke på en måte kommer klart frem at det er en klage. Så har du ikke hensikt til å klage, så skriv klart og tydelig klage på valg av leverandør, bla bla bla, og så må du skrive klart og tydelig hva du klager på, og hvorfor du mener at oppdragsgiver har opptatt feil. Hvis du ikke kommer noen vei, eller hvis du hopper over klaget til oppdragsgiver, så kan du klage direkte til KOFA. KOFA er klagenemnda for offentlig anskaffelse, altså, som vi kommer tilbake til nå straks det også. Det er mye vi kommer tilbake til. Men klagenemnda for offentlige anskaffelser, der du kan gå inn der og se hva som skal til for å klage, så skal se på det etterpå. Du kan også begjære midlertidig forfening, og da må du lawyer up, som det heter på engelsk. Du må altså skaffe deg en advokat, fordi at da må man forholde seg til rettsvesenet. Og det som skjer i praksis er at du kontakter en advokat. Advokater, de hopper som regel på slike muligheter, og de sender da fort en e-post til den aktuelle retten,
og til oppdragsgiveren, hvor de skriver at de begjærer midlertidig forføyning. Og så betyr det da at oppdragsgiveren må avvente behandling i retten fram til kontrakten kan signeres. Det betyr i praksis at man ikke har lov til å skrive kontrakt før klagen behandlet. Deretter så har man jo mulighet til å gå til søksmål. Det var det som skjedde i denne kaffesaken. Da. Man kan også klage til ESA, altså EFTAs overvåkingsorgan. Det er vel litt utenfor rekkevidden for de aller fleste her. Da. Men det finnes altså en rekke muligheter for å klage i offentlige anskaffelser. Når det gjelder KOFA, så er altså KOFA det er en forkortelse for klagenemnda for offentlige anskaffelser. De er administrativt underlagt konkurransetilsynet, og de behandler først og fremst klager om brudd på regelverket for offentlige anskaffelser. Og det er litt viktig å legge merke til det at KOFA de legger seg ikke opp i innkjøperens og oppdragsgivers såkalte skjønnsmessige vurderinger. KOFA de vurderer bare hvorvidt oppdragsgiver har brutt regelverket. For eksempel tilbake til denne kaffesaken, hvor det var et skallkrav da, som klage mente at skallkrav var ikke oppfylt, dermed skulle oppdragsgiver avvist leverandøren. Og en slik påstand vil da medføre og KOFA vurdere hvorvidt oppdragsgiver har brutt kravet til forutberegnelighet. Så ikke hvorvidt ikke nødvendigvis hvor de setter seg ikke, bryr seg ikke om kaffekvalitet, de ser klart og tydelig på hvorvidt regelverket er brutt. Og det nemnda, KOFA består av 10 regjeringsoppnevnte medlemmer, det er gjerne advokater og jurister, og som da sitter og vurderer klager fortløpende. Og hvis du vurderer å klage til KOFA, så går du inn på kofa.no, og der står det for første hele klageprosessen. Det står hva du må gjøre, hva du må beskrive. Det står også at du må betale et gebyr eventuelt, og hvordan KOFA arbeider. Der kan du også søke i gamle avgjorte saker. Ganske mye morsom mat der for noen som er litt nerder på anskaffelser. Og så er det dette da med innsyn i anskaffelsesprosesser. Begjæring om innsyn. Denne innsynsretten, den er hjemlet i den såkalte offentleglova, som den heter på nynorsk, altså lov om rett til innsyn i dokument i offentlig verksemd. Den dukket opp i 2008, om jeg ikke husker helt feil, i hvert fall i nydrakt. Og den hadde i utgangspunktet så hadde den loven til hensikt å etterprøve at samfunnet og altså vi rundt i samfunnet har muligheten til å etterprøve forvaltningens saksbehandling. Tanken bak loven var ikke nødvendigvis at man skulle få tilgang til konkurrentenes informasjon. Den var mest tenkt på at man skulle kunne se på hva oppdragsgiver har gjort og hvorvidt saksbehandlingen har foregått riktig. Og utgangspunktet i denne offentlige lova, det er at alle saksdokumenter, journaler og lignende er åpne for innsyn. Og da er kanskje fort gjort å tenke seg at oi, dette er jo en rene jordbæråkeren, holdt jeg på å si. Men det finnes jo en hel del unntak da fra den innsynsretten. Og det viktigste, altså, praktisk sett, så er det dette med tilbydernes, altså leverandørenes drifts- og forretningshemmeligheter altså, som man ikke kan få innsyn i. Spørsmålet er jo da hva som regnes som forretningshemmelig. Og først og fremst så er det jo da ting som det står gjelder utøvelse av næringsvirksomhet, for eksempel produksjonsmetoder, produkter, kontraktsvilkår, markedsføring, forretningsmessige analyse, prognoser eller strategier. Det er sånne ting som anses som forretningshemmeligheter. Det som på en måte er sentralt i hvorvidt du kan få innsyn i et dokument eller ikke, det er om opplysningene har en såkalt konkurransemessig betydning. Og hvorvidt opplysninger har en konkurransemessig betydning, det må man vurdere i hvert enkelt tilfelle egentlig.
Vi hadde en sak for dere som var med i går, så nevnte jeg denne saken. Han er dette firma som leverte produkter til helsesektoren. Han hadde en anbudskonkurranse hvert fjerde år å delta i, og hvorvidt konkurrentene fikk innsyn i tilbudsprisen hans eller ikke, det var for han revnende likegyldig. Fordi at om fire år så var det nye lodder og nye fargestifter, og da var de prisene uansett historiske. Det er klart, hadde situasjonen vært en annen, hvor man deltar i konkurranse med rammeavtaler fortløpende, hele tiden, for eksempel, så er det selvfølgelig viktig at dersom en konkurrent får innsyn i enhetspriser, så det, kan det ganske, ha ganske stor konkurransebetydning i fremtidige konkurranser. Så igjen, her er det ikke noen fasit på hva som er hemmelig og ikke. Man må se på hvilken grad ting har en konkurransemessig betydning. Ja, for at det skal foreligge taushetsplikt, denne offentlighetsloven, den henger også litt sammen med forvaltningslovens krav til taushetsplikt. Forvaltningsloven sier klart og tydelig at folk som er ansatt i det offentlige, som har en forvaltningsoppgave, de har taushetsplikt med hensyn til forretningshemmeligheter. Og på en måte det som er liksom det grunnleggende her, da, det er at opplysningen må kunne føre til en økonomisk tap eller redusert gevinst for bedriften det gjelder. I utgangspunktet så er enhetspriser, det er forretningshemmelig, det er ganske greit. Totalprisen i tilbudet ditt, den er nødvendigvis dermed ikke forretningshemmelig. Men igjen, det er også slik at timepriser, produktpriser, det vurderes konkret. Er det en avtale som, hvor prisene er spesialtilpasset til akkurat dette prosjektet og ikke er relevant i neste konkurranse, så anses de kanskje allikevel ikke som forretningshemmelig. Og så er det dette med at hvis ting ligger tilgjengelig i produktkataloger, eller tilgjengelig på nett og så videre, så er det selvsagt ikke unntatt offentlighet, eller ansett som forretningshemmelig. Så spørsmålet er, vi kommer nå over på sledding. Når du skal sledde tilbudet ditt, okay, hva skal du anse som forretningshemmelig, og hva skal du ikke anse som forretningshemmelig? Det er strengt tatt du som må sledde tilbudet ditt, men det er strengt tatt oppdragsgiveren til syvende og sist som må vurdere hvorvidt det er forretningshemmelig eller ikke. Og når det gjelder GDPR, da, personopplysninger for eksempel, er det for et, må vi sledde CV-er? Hvordan skal vi sledde CV-er? Det er et stadig tilbake en problem hos innkjøperne også, hvorvidt han skal sledde CV-ene eller ikke. Og nå er jo dette personverndirektivet over oss, GDPR, og den sier at personopplysninger de skal sleddes. Så i tillegg til disse forretningshemmelighetene, så må du også sørge for å sledde personopplysninger. Det kan være navn, telefonnummer, e-postadresser, og så videre. Opplysninger om bedrifter, det er en ikke ansett som personopplysninger, for eksempel selskapsform og sånt. Hva innebærer så et sleddet tilbud? Og hvem er det som har ansvaret for at ting er sleddet? Et sleddet tilbud, det må være klart og tydelig at et dokument er en sleddet versjon av et annet dokument. Det er ikke tilstrekkelig at man bare sier at den siden er unntatt offentlighet. Som oftest så skal man da fysisk sledde innholdet, og det skal sleddes på en måte som gjør at du kan holde originalen og den sledde versjonen ved siden av hverandre og se at det er samme dokument. Det kan man for eksempel gjøre ved å ikke sledde overskriftene for eksempel, og ikke sledde sidetallet. Og så er det jo nå etter hvert kommet en del sånn tekniske løsninger med hensyn til å sledde. Man kan jo, for å ta et eksempel, kan du i Adobe bare sette inn sånne svarte firkanter, og så kan man lagre. Betyr det da at dokumentet er sleddet? Det er ikke nødvendigvis slik. Dersom du kan få frem opplysningene på noen måte, så er det jo plutselig ikke sleddet, selv om det rent fysisk grafisk ser ut sånn på skjermen. Men hvem har da ansvaret for å sledde? Jo, det ansvaret ligger hos oppdragsgiveren. Det er oppdragsgiveren som er ansvarlig
for at sensitive opplysninger ikke forlater oppdragsgiverens virksomhet. Og her kan vi jo tenke litt på hva slags type teknisk kompetanse har den innkjøperen som sitter i andre enden. Her det en klagesak på dette her også, en KOFA-sak, hvor det var slik at leverandøren hadde levert tilbud, en leverandør hadde bedt om innsyn, oppdragsgiveren så at jo, valgt leverandør hadde levert et slags tilbud, sendte dokumentene direkte til han som hadde bedt om innsyn, og tenkte at alt var ok. Problemet var bare at oppdragsgiveren hadde ikke sjekket hvorvidt dokumentene var sladdet på en måte som gjør at det ikke var mulig å få frem opplysningen igjen. Fordi at mottakeren i andre enden, han satte markøren i PDF-dokumentet, som øynsynlig hadde masse svarte firkanter, satte markøren i dokumentet, trykket Ctrl-A, trykket Ctrl-C, åpnet et Word-dokument og trykket Ctrl-V, og fikk frem all informasjonen fra konkurrensens tilbud. Og KOFA slo da fast at her var det oppdragsgiveren som ikke hadde vært sitt ansvar bevisst og sørget for at dokumentet var tilstrekkelig godt sladdet. Så det noe å tenke på når dere selv sitter og sladder tilbud. Hvordan skal dere gjøre det sånn rent fysisk, og kan du sørge for at oppdragsgiveren og innkjøperen faktisk er teknisk kompetent nok til å sørge for at opplysningen ikke kommer på avveie? Og den analoge metoden, og jeg har jobbet med innkjøp siden 2005, og den gang hadde vi ikke så veldig mange spennende programmer, og vi var litt, hadde ikke de store pengene å bruke på programvare heller. Så det vi i praksis gjorde var å skrive ut dokumentene, tok en svart tusj og teipet og tusj over og kopierte. Så viste det seg at nei, det skinte igjennom. Så da måtte jeg også til og med pakketeip, så vi dro på butikken og kjøpte pakketeip og satt og sprita. Spilt med svart tusj. Men det finnes jo en litt enklere metode. Man kan jo, hvis det et Word-dokument, Excel-dokument, så kan du jo sette inn svarte, markere teksten med svart, og skrive ut dokumenten i svart-hvit, og skanne det inn igjen, skanne papirdokument inn igjen i en fil. Igjen så har jeg opplevd faktisk at selv når du kunne holde dokumentene opp mot lyset og se hva som stod der fra før, så sjekk da eventuelt at det er skikkelig sladdet. Også mulig å gjøre det digitalt. Det finnes egen programvare for dette her. Adobe Acrobat, altså proffversjonen av Adobe, de har en egen menypunkt som heter Redact på engelsk. Egen sladdefunksjonalitet som gjør at mottakeren ikke kan fjerne sladden. Det finnes også en gratis versjon. Det finnes et program som heter Foxit PDF Reader som er gratis. Og der kan du sette inn svarte firkanter. Og så kan du gå på lagre, og så kan du gå på skriv ut-menyen. Og som printer så velger du PDF, og så kan du der huke av for skrive ut som bilde. Og da vil PDF Foxit lage en fil hvor hver side på en måte bare er et bilde av innholdet. Ja, nå har jeg pratet langt og lenge og vel, og vi har strengt tatt kommet til slutten av programmet. Det har vært lite spørsmål underveis. Enten så har dere sovnet, eller så er dere fornøyd. Vi har noen minutter igjen på slutten, så vi er ikke helt ferdige. Jeg skal ikke sitte her og småprate i 10 minutter, så hvis det ikke er noen som har noen spørsmål, så kan vi avslutte, men det er jo fortsatt tid til å stille spørsmål for de som måtte ha det. Jeg kan jo småprate litt da, tørprate litt mens dere skriver. Jeg vet ikke om dere har fått med dere anbudsbloggen. Der legger vi ut artikler månedlig, stort sett. Vi prøver å legge ut månedlig med nyttige tips og triks. Så ønsker vi, håper at dere har nytte av det. Vi ønsker også tilbakemelding fra dere leverandører. Hvis det er spesifikke temaer som dere ønsker at vi skal ta opp på anbudsbloggen, så for all del, gi oss tilbakemelding om det. Det er alltid nyttig å vite hva leverandørmarkedet faktisk ønsker å lære noe mer om. Vi har mye kompetanse på anbudsmarkedet, så vi kan mye. Så vi vil veldig gjerne ha
innspill fra dere som leverandøren med aktuelle temaer. Så hvis dere føler at det noen føler at det noen dere ønsker å lære om, så kan vi ta det inn over oss og skrive artikler om det. Spørsmålet om det noen viktige punkter å være klar over som underleverandør. Ja. Kommer ikke på noe sånn helt spesifikt hvis du har noen knagger, noe du har tenkt spesielt å tenke på som underleverandør. Første jeg tenker på jo dokumentasjon da, den som faktisk leverer tilbudet og som benytter seg av kanskje deg som underleverandør, må jo sørge for at all dokumentasjonen sendt inn, hvis det spesiell dokumentasjon som etterspørres. Oppdragsgiver skal jo beskrive hva slags dokumentasjon som kreves. Og det jo hovedleverandøren som også på en måte den kontraktsmessige, det som ansvarlig for gjennomføring av kontrakten. Det klart, hvis du ikke skikker deg som underleverandør, så ikke det noe godt, noe bra. Det også slik at det ikke nødvendigvis, hvis du ikke skikker deg som underleverandør, og hovedleverandøren ønsker å bruke en skifte ut med en annen underleverandør, så ikke sikkert at det noen enkel operasjon, fordi at da må oppdragsgiver vurdere og godkjenne den nye, eventuelt nye underleverandøren. Skal vi se. Et annet spørsmål. Blir det en vanlig innkjøper i det offentlige småsår om man påpeker at hans tilbudsdokument inneholder mye feil? Smilefjes. Det kommer litt an på hvordan du spør, tenker jeg. Noen kan kanskje være litt hår i såret. Noen tenker at de litt eksperter. Men hvis du spør på en pen måte, så man kan tenke seg liksom så at det å komme fram til en godt gjennomført konkurranse. La meg ta et steg tilbake. Hvorvidt en konkurranse har vært en suksess eller ikke, det noen innkjøpere som måler i hvorvidt man har mottatt klager eller ikke. Men det jo ikke det som suksesskriteriet for en konkurranse. Suksesskriteriet jo at man kommer fram til en god løsning. Og hvis du ser i anbudsdokumentene at her det krav, eller her det forhold som gjør at dette kommer til å bære feil av gårde. Her kommer oppdragsgiveren til å ende opp med en løsning som ikke optimal. Her det krav som ikke relevant lenger, det gammeldags og sånne ting. Så tenker jeg liksom så at du gjør jo innkjøperne en tjeneste ved å prøve å få han inn på riktig spor. Men det viktig å tenke på hvordan man ordlegger seg og hvordan man konfronterer eller kontakter oppdragsgiveren. Det å ha en konfronterende tone, det ikke noe særlig godt. Det ikke noe særlig positivt. Men det å prøve å gi inntrykk av at du prøver å få konkurransen inn på riktig spor, det vil vel kanskje de fleste tilfellene tenker at det gir litt mer velvillig og litt mindre sårhet hos innkjøperen da. Jeg har jo selv sittet i den situasjonen at jeg har gjennomført en konkurranse om ting jeg ikke har peiling på. Og jeg har fått passet mitt påskrevet av leverandører. Og hvis man som innkjøper klar over at man ikke vet hva man skal kjøpe, så det jo på mange måter greit å få beskjed om det også. Fordi at konsekvensen i den andre enden at du kanskje må avlyse konkurransen fordi at dette kommer helt skjevt ut. Så tenk litt på hvordan du kontakter oppdragsgiveren, hvilken, uten å finne et bedre norsk ord på det, approach du har da, mot oppdragsgiveren, og hva du ønsker å få ut av det. Så, ja. Ja. Jeg vet ikke om det har kommet noen flere spørsmål, men da tenker jeg at vi runder av for i dag. Vi har 5 minutter for tiden, så da er det frilek de siste 5 minuttene. Håper dere har fått mye nytt ut av kurset. Håper dere har lært noe. Håper at det noe dere kan ta med dere videre. Og så håper jeg virkelig at dere kan bruke noe dere lærer, det dere har lært, til å vinne konkurranser. Og som sagt, det noe spesifikt dere vil at vi skal ta opp på anbudsbloggen, så vil vi veldig gjerne høre om det. Ja. Men da
tenker jeg takk for meg. Og så ønsker jeg dere en fin dag videre. Og så ønsker jeg dere lykke til I alle fremtidige anbudskonkurranser. Takk for I dag.